Fra 13. til 17. januar arrangerte jeg et fasteprosjekt, hvor jeg inviterte både tidligere podcastgjester og lyttere til å bli med og faste I nøyaktig 100 timer. Det vil si 4 dager og 4 timer uten mat, kun vann og eventuelt kaffe og te og lettbrus. De lærde strides veldig om det her. Hva lov og hva ikke lov når man vannfaster? Noen mener for eksempel at man kun kan drikke vann, noen mener at man kan drikke alt som ikke inneholder mer enn så mange kalorier. Selv så valgte jeg å drikke litt kaffe og litt te underveis, men ikke så alt for mye, og drakk jo også ganske mye vann I starten, men fant ut at det var en jævla dårlig idé, så jeg kutta ned litt på vann også, men dette her jo sånn veldig individuelt som man finner ut om man gjør lengre faster. For når det kommer til det her med fasting, så det ofte veldig mange spørsmål, og ikke minst veldig mange diskusjoner man kan ta, både mellom de som driver med det her på jevnlig basis og for utenforstående. Noen lurer på hva fordelen med å faste hva sier vitenskapen om fasting, har det noen effekt, det noen vits, kan man gå ned I vekt av faste, og det lurt, det farlig å faste, det... Ja, det enormt mange spørsmål på det her som man kan diskutere, og mange spør jo også bare, hva faen poenget med å faste? Fordi mange tenker jo gjerne faste som noe religiøst og noe I den duren. Selv da, så har jeg drevet med fasting I et par år, det vil si tidsbegrenset fasting, hvor jeg spiser innenfor et 8-timers vindu hver dag. Og et par ganger I halvåret så drar jeg kanskje på med noen 24, 48 og 60 timers fastinger. Så det lengste jeg hadde fastet før det her var rundt 65 timer. Så det ville jo bli en ganske stor økning da, på den personlige rekorden fra 65 timer til 100 timer, så det prosjektet her skulle være. Så for å si det veldig kort da, min egen inngang på dette her med fasting ligger jo hovedsakelig I det mentale, selve utfordringen å gå uten mat over lengre tid og kjenne hvordan kroppen og hodet reagerer under og etter fasten. Selve vitenskapen da, rundt fasting jo kontinuerlig I endring, og det skjer veldig mange spennende ting på den fronten der, men for meg da, så teorier, forskning og vitenskap forbundet med fasting, ikke selve drivkraften eller fokus I det her, men mer sånn potensiell oppside med det hele. Så vitenskapen som man strides litt og diskuterer rundt nå skal vise seg å faktisk være riktig, så det jo en veldig fin, stor, mulig oppside ved å drive med dette her med fasting da. I denne spesialserien, som da jo jeg produserte mens jeg fastet I 100 timer, så diskuteres jo mange av disse spørsmålene her litt livlig og uformelt med de involverte. Og så for å dokumentere det her, så hadde jeg da hver kveld fra tirsdag til søndag en fast FaceTime-samtale med de andre podcastgjestene, som da også fastet 100 timer parallelt med meg da. Og så da ringte jeg de hver kveld for å høre litt hvordan det gikk med formen, med sulten, søvn, sosiale forhold og kroppen ellers. Og så må jeg bare si da, at det jo bare å unnskylde på forhånd her, at lydkvaliteten jo så som så på de episodene her. Det jo ikke tatt opp I dette studio hvor jeg vanligvis spiller en podcaster, men det tatt opp hjemme via laptop og FaceTime, så jeg håper liksom ikke det låter alt for krise I forhold til den kvaliteten du får ellers her på Wolfgang VN Cut. Så jeg prøvde liksom å skru det til på best mulig måte da. Så... I denne episoden får du høre mine daglige dialoger med tidligere gjest I podcasten Bjørn Askersson, som jo attpåtil tok med seg, eller kanskje hun bare meldte på seg selv, jeg litt usikker på hvordan dynamikken der var, men hun var I hvert fall med fra dag 1, nemlig hans bedre halvdel Katinka, som også hadde lyst til å bli med og faste I 100 timer. Her snakker vi altså om et par med to små barn som aldri har fastet før, som skal faste for første gang, og det I 100 timer. Så jeg tenkte at dette her må jo bli jævlig interessant. Vår første innledende samtale, den gjorde vi tirsdag kveld klokka 21.00, midt I TV-kosen I sofakroken deres, og stemningen her var jo særdeles god før vi begynte med selve fasten. Hei! Hallo? Det Snorky jo, Mr. Snorky. Hei, hei. Og Mrs. Snorky. Og Snorky-fru også. Ja, ja, ja. Ikke verst. Ja. Det faste paret? Ja, fy fader. Skal dere gjøre det samme? Du må se på forberedelsene. Oi, dette ser veldig lovende ut da. Ja. Snikker. Ja. Jeg har spist chips. Og lakris og cola. Så jeg veldig dum da. Det jo ikke noe lurt å hive seg masse sukker før det Du legger, du prøver ikke å bare sånn feite deg litt opp nå, sånn... Bulker, kalles det på fagspråket. Ja, ja, ja. Det lurt, ja da. Det jo, må jo ha noe fettreserver å gå på de dagene her. Ja, det kanskje det. Jeg bare har inntrykk av det. Nei, nei, nei. Det bare høflighetsprat. Ja, men skal dere gjøre det sammen begge to, eller?
Ja. Du er med du også, ja. Det er jo helt rått da. Jeg er med. Det, men det må jo, vi burde ha sånn konecam da. Ja, men fordi vi, mitt slag, holdt jeg på det, vi er jentene, ja. Vi er jo, reagerer vel sikkert, vi blir sikkert mer sånn humørsvingninger og holdt på å si hormonelle. Hormonelle. Ja, se på at blodsukkeret blir ekstra lavt, og stakkars barna våre da. Ja, vi blir ikke årets foreldre. Nei. Jeg ville vurdert å kanskje kjøre til bort et par dager nå. Det, jeg pleier i hvert fall å bli jævlig cranky sånn etter 48-50 timer. Så jeg blir jo... Skal man ikke få masse energi da? Ja, men det er liksom veldig varierende. Det er noen sånne der... Han ene andre som er med, så er forfatteren, han som Thor Gotas. Han blir sånn, han setter seg bare ned og skriver i 16 timer. Han blir sånn dødsfokusert. Men jeg blir sånn rastløs, jeg blir sånn... Ok, nå må jeg bare gå og drepe et eller annet, liksom. Eller sånn, nå må jeg bare... Jeg kan ikke sette meg ned og lese eller gjøre noe fornuftig. Jeg blir sånn, ok, støvsuge. Ja. Okay. Det blir jeg da, så... Mye interessant her. Jeg er jævlig, jævlig spent på det her. Jeg gruer meg. Du har gruet deg mer. Jeg gruer meg, men jeg begynner å glede meg. Jeg har vært veldig breial, og hun har vært veldig nervøs. Nå er hun veldig breial, og jeg er veldig nervøs. Ja, altså, jeg har ikke hatt lyst på mat i dag, fordi jeg føler at sånn... Og jeg er egentlig sånn, jeg går ikke sulten. Verste jeg vet, jeg liker ikke å være sulten, men jeg liker å ha det bra. Ja. Men i dag så har jeg ikke hatt lyst på mat. Jeg føler at det er fordi kroppen min er så klar for å faste. Det er veldig rart. Jeg tjuvstarter på matet. Jeg føler at vi hyper det her så veldig. Vi føler at det skal gå et startskudd, og at et eller annet spennende skal skje, men det er jo ikke en dritt som skjer. Det er en ikke-begivenhet. Vi skal ikke spise. Vi gleder oss virkelig. Vi sånn teller ned. Og... Men når er det dere skal spise siste gangen? Nå i kveld? Ja, men knekkebrød er litt om litt. Dere skal ikke spise i morgen, Jan, for det er jo flytende start og slutt. Alt ettersom man selv vil, da. Men jeg slutter jo å spise sånn. Jeg tar en svær jævla biff klokka 10. Det er det siste jeg gjør i kveld. Det er klart. Men... Ja, så det blir jo sånn søndag morgen, tenker jeg, å bryte da. Da har det gått sånn 180 timer her, tror jeg. Ja, det blir noe sånt for oss da. Ja. Så cool. Altså, midnatt går startskuddet, så ja, vi følger klokka rett. Ok, så hva er siste måltid? Er gjort, eller siste Snickers er konsumert? Ja, det blir kanskje... Nei, derimot proteintudding. Ja, proteintudding. Jeg synes det er Snickers. Snickers, ja. Ja, jeg kanskje stapper i meg med noen chips, noen trøffelchips i elvedraget. Ja, det. Så da det er begge... Det er ikke noe helseprosjekt det her. Ja, men hva er det lengste dere har fasta tidligere da? Du, 2 timer kanskje. Ja. 2 timer? Ja, hun har aldri fastet. Det der som Bjørn, eller jeg vet ikke om jeg er intermittent fast. Jeg spiser jo mellom 12 og 8 etter jeg var borte hos deg. Du er pro. Ja, det er helt uhørt for meg. Ja. Fordi det er sånn, med en gang jeg står opp, da må jeg ha noe å spise. Ja. Sånn, hvis Bjørn står opp sånn i helgen en time eller to senere enn meg, da må jeg spise frokost før frokosten, for jeg orker ikke å vente til 9-10 liksom å spise. Ja. Men det er kanskje det viktigste. Ja, nei, så jeg er sånn der småspisere. Ja, så jeg tror kanskje jeg kommer til å slite enda mer av meg. Men det er jo sånn, hvis man... Det som er at jeg liker det veldig sånn enten eller. Det som jeg mener, jeg liker det bra, jeg liker det dritt. Jeg liker liksom ikke alt sånn halvveis. Ja. Så det der jeg spiser mellom 12 og 8, det er bare på sånn, hvorfor har det kjedelig, på en måte bare. Ja, men det er semi-pro, altså Bjørn går inn i det her med litt sånn, litt erfaring nå. Men han kommer til å møte veggen. Ja, er du gæren? Jeg sa jo til deg før jul at jeg fastet i 24 timer, men da ljugde jeg. Jeg har fastet. Jeg spiste siste måltid klokka 8, så har jeg spist igjen klokka 1 dagen etter. Så jeg vet ikke hvor mange det er ikke så gærent da. Nei, det er kjempebra. Så. Ja, det er... Ja. Men det er ikke... Jeg tar tusen hjertelig. Du er kjempeflink. Ja, takk. Smarter du også. Ja. Nei, dette... Jeg er ordentlig nervøs her nå. Men hva med deg? Du har fastet masse før, du, eller? Nei, det har jeg ikke. Men jeg har gjort det lenge, men ikke noe sånn langfaster. Så det lengste jeg har gjort er et par stykker over 50. Men jeg har ingen over 70. Ja, jeg har ingen over 70. Nei. Men det som er litt interessant da, at når du kommer over 50-60, synes jeg, er at da føler jeg at du bare kan fortsette. Da er det liksom ikke så vondt lenger. Jeg synes det er vondest etter 36-48 timer.
Så husk det, det er lettest å kaste, det er alltid da dama kaster inn håndkle, litt sånn rett over 24. Okay. Da er det hardest liksom, og det kommer til liksom, ja, til å føles verst akkurat da. Men hvis du greier opp til 48, så er det sånn, hvis det er noe som føles sånn ubehagelig, så må du bare avbryte. Det er liksom, du skal ikke tvinge gjennom kroppen hvis du merker at det er noe gærent da. Men sannsynligvis er det ikke noe gærent fram mot 48 timer, da er det bare motivasjonen og hodet stopper da. Ja, men faste dama din? Nei, hun har prøvd litt sånn være med meg noen ganger, men det kommer fort opp noen brødskiver i 24 timer liksom. Ja, det er som å være på ferie og ikke liksom ha noe sted å spise lunsj. Det blir fort dårlig stemning. Ja, det gjør det. Men det kommer til å merke det på godt og vondt da. Jeg tror man lærer jævlig mye av det da. Dere to som gjør det sammen samtidig kommer definitivt til å lære mye av det. Vi er to barn. Ja, stakkars barn. Ja, de må ikke vise barnevernet det greiene her. Altså. Vi kan gi det til besteforeldrene hvis det blir for ille. Ja. Ellers så må en av oss bryte. Ja, pappa, altså faren min faster jo to ganger i året, og da faster han 7 dager. Det er såpass, ja. Oi. Så jeg prøvde litt for litt sympati i går, liksom. Bare, herregud, nå skal vi faste. Han bare, ja, det er ikke noe problem. Bare ha en vannflaske. Så bare, ok, ikke noe tips eller noe. Det er ikke noe stress i det. Ja, det var også en kompis som sendte meg melding nå. Han så vi skulle gjøre det her, og han var midt i sin nyttårsfaste nå og skulle sette personlig rekord på 10 dager. 10 dager, ja? Ja. Oi, det er heftig. Ja. Vi hadde kunnet stille opp meg. Ja, nei, og vi føler at vi skal, jeg føler at dette er liksom årets festival. Jeg føler at vi skal løpe et ultra. Ja, vi kan bli med sånne øyne i hele natt. Det var veldig spenning, liksom. Og så er det ingenting som skjer. Nei, jeg vet ikke. Helt stille, verdens skyteste kjedeligste. Det er sånn, ok, som ikke 2020 og 2021, og jeg er skip nok med korona, og så har vi hvit måned, og nå skal vi faste. Det er sånn, hva er det du vil? Ja. Tynne, hvite skattebetalere skal faste. Altså, hva faen skjer med verden? Liksom? Det er omvendt. Sånn. Jeg er veldig privilegiert. Det føles veldig privilegiert. Ja. Men vi kommer til å spare masse penger. Ja, vi bruker penger på 4 dager. Ikke? Jeg gleder meg. Men jeg har liksom sjelden lest så mye vinanmeldelser nå, som nå under hvit måned. Jeg har blitt enda mer interessert i vin, for jeg gleder meg så jævlig til å begynne å drikke. Ja, ja. Du kan ikke drikke på 4 dager. Det er bare... Kanskje det er med deg på barnevernet burde komme på besøk. Skal du drikke kaffe og te og noe, eller? Ja, tenkte det. Ja. Ikke også sånn, men ja. Ja, kaffe og te. Ja. Og ja. Litt vodka. Hvis du må til. Ja, må til. Da er det jo... Ja. Da blir det en fest. Hva med deg? Nei, jeg kjører som regel liksom kaffe første dagen, og så trapper jeg alt ned. Jeg trener litt første dagen, andre dagen, og så trapper jeg alt ned sånn fredag og lørdag, så går jeg litt i sånn dvale. Trener? Ja, og har litt trening. Det blir hvordan, så fryktelig lenge fra tirsdag til søndag å ikke trene, så da tenker jeg da... Trener du hjemme da? Hæ? Trener du hjemme? Ja. Ja. Ja, det er ikke noen treningssenter som er på sånn. Nei, jeg tenkte ut eller hva det blir. Men å løpe ville jeg vel ikke gjort, for da blir man sulten etterpå. Han andre i gruppa her, han skal jo gå langrennstur i morgen og tørrfaste i 100 timer. Altså ikke drikke og spise. Ja, nei, han Pimplotion. Oi. Så han skal gå knallhard langrenn i morgen, så han starter hardt da. Oi. Og tørrfaste, altså ikke noe vann? Ikke noe vann. Herregud, det er jo ikke bra. Det er bra å få luft, da. Ja. Ja, jeg får håpe det snør, så han får seg litt. Ja, så ja. Ja, ja, ja. Men hva sier du, skal vi... Nei, han puster vel bare med nesen, så han får ikke det engang. Ja, han puster med nesen. Ja, ja. Lukter litt på snorking, kanskje etterpå. Men jeg tenkte på... Hva skal jeg si for noe? Jo, skal jeg ringe dere opp igjen i morgen kveld, da? Ja. Det er en fin stemningsrapport. Rett etter legging. Jeg sier ikke et ord, bare sitter mutt borte i sofakroken. Ja, det gleder jeg meg til. Det tror jeg kan bli høydere enn det som bare brenner og krutter på hele showet. Første. Ja, det blir jo en dalende kurve sånn dramaturgisk. Det blir jo bare dårligere og dårligere stemning. Se sånn proteinpudding og Snickers ligger strødd ute om bordet, og det er helt fallitt. Jeg kutter
Det kan jeg feile det. Ja, det veldig gøy. Jeg ligger som matvrak. Ja. Ja, men det her gleder jeg meg til. Ja, det ligger som en slange i morgen. Jeg gleder meg til å høre de første 24 timer, første natta, ja. Og første ordentlige dagen, det blir bra. Filmer du? Ja, det er litt sent. Litt sent, ja. Men det er bare vann dere mister, altså. Det er ikke noe, du mister ikke noe muskelmasse. Det er, bare, det er kilo som går rett opp igjen. Men det er interessant å se hvor mye man går ned. Ja, kommer til å rade meg. Men skal man filme noe, skal man filme noe sånn dagbok underveis, eller kjører du bare disse intervjuene? Jeg kjører bare de pratene her, men altså hvis du er jævlig keen, altså for din egen del, og eller sender over til meg, så skal jeg selvfølgelig si jeg ja, takk ja, altså. Det er jævlig fint. Det kan ikke bare være jeg som gjør det. Du er keen i dag, men det er ikke keen mål. Filme en tom skjærefjøl. Her kunne det vært brød. Det blir bare trist. Du får din egen sånn der, egen bolk av programmet. Ja, jeg savner Bjørn mat igjen. Da er den enda sultnere. Fire stjerners middag, voice over. Anders Atlo. Ja, men bra, nå er vi klare da. Ja, nå er vi klare. Ja. Jeg gleder meg til å se som før og etter bilder og videoer. Skal jeg bruke det der som screenshot? Ja. Ok, fint, men da prekes vi i morgen. Ja, jeg ringer dere. Yes. Cool. Lykke til. Ha det. Så da, litt inn i det første døgnet av fasten. Vår neste samtale ble spilt inn kvelden etter, klokka 9:30, hvor fasteparet befant seg cirka 22 timer inn i sin aller, aller første vannfaste. Der ja! Hallo. Så er det her da. Du er veldig blie da. Ja. Ja. Du er overraskende bra. Ja. Ja. Dette er jo easy peasy. Ja. Det er 24 timers blissen det her, vet du. Det er jo... Det går som en lek det her. Ja, det er farlig å være så brei alle i dag. Ja. Men det går jo overraskende greit da. Hva med deg? Nei, det her går det helt fint. Jeg er jo bare, jeg er ikke på 24 timer enda en gang, ja. Så jeg er på 23, så jeg er jo langt bak i leksa. 23? Ja, jeg sluttet å spise klokka 10:30 i går. Ja, men var det ikke cirka det vi gjorde? Nei, ja, glas, kanskje? Ja, jeg stappet i meg en pose chips, en Snickers og en pinnekjøttpølse klokka 11. Ja, det er det, fylle opp litt ekstra. Ja, i ren og skjær panikk. Ja. Altså, det er jo... Skulle vi ikke gjøre det, så bare ble det mer og mer. Men hvordan har dagen vært annerledes for dere? For det, pleier dere å spise frokost og lunsj og hele pakka, eller? Du gjør ikke det? Du gjør det. Ja. Jeg gjør det. Ja. Og det var egentlig frokosten som var verst, og så har det liksom gått seg til. Ja. Men så jeg skulle gjerne sånn om morgenen, da følte jeg at jeg var sulten. Altså bare, men da var jeg så motivert. Så, da. Ja. Så i dag var ikke det noe stress. Men jeg tror om morgenen at det kanskje er, blir mest dritt da, fremover. Ja. Det kan være... Ja. Mm-hmm. Men så jeg har drukket sykt mye vann. Og da, så det har jo hjulpet veldig. Men til natten, da er jeg spent. Fordi da må jeg bare tisse hele tiden. Så det er jo kjempefint. Så da må jeg ikke drikke så mye nå. Og da tror jeg kanskje jeg kommer til å bli sulten og kanskje sove dårlig. Ja, kanskje. Det er det, nettene kan bli litt røffe hvis du våkner opp og begynner å tenke for mye på det. Ja. Det kan jeg tenke på. Og jeg er sånn som spiser på natten i utgangspunkt, liksom. Jeg hater å være sulten, egentlig. Ja. Hvis jeg våkner, så bare, ah nei, jeg er kanskje litt sulten, da burde jeg ta noe spis, for da sover jeg bedre. Mm. Når du kom ut på ettermiddagen og på kvelden, og merket det liksom bare sånn, ja, nå kunne jeg faktisk tatt meg matbit, eller... Jeg er så innstilt på det, nei. Det er så prosjekt, at det har egentlig gått veldig greit. Ja. Men det er jo klart, jeg er veldig vant til å småspise når jeg lager mat til barna. Ja. Det er jo kjedelig å ikke kunne spise litt pasta og pølser, liksom. Jeg håper å gjøre det i sted, for jeg er bare sånn, jeg pleier å spise restene som ligger på fjøler og kjøleskapet, så jeg bare, oi, hvor faen, jeg er jo fast, ja. Du glemmer det, liksom. Det er jævla farlig. Ja. Så ikke noe sult å melde, altså. Nei, men jeg tror det hjelper å stukke akkurat i stedet varmt
bad, og når man varm, så mm. har man ikke så mye matlyst, synes jeg. Mm. Og kaffe digg. Kaffe digg, ja. Men hva har du drukket i dag, da? En hev med vann, kaffe og te. Kaffe og te, ja. Ja. Ja, jeg har tatt noen kaffekopper selv, men jeg fikk jo litt sånn reprimanda av den ene her som har veldig erfaring med, da, med at det er ikke bra å drikke for mye vann heller. Ok. Fordi, ja, det er sånn, men det, han er jo sånn, det skal du opp på sånn 10-dagers nivå da, og da begynner du å få mangel på salter og mineraler i kroppen. Ja, hvis nok at du drikker veldig, veldig mye, så skylder det liksom sånn antibiotika at du svekker liksom, du skylder ut for mye da, enn du egentlig burde. Ja. Men vi, jo, det vi har vi drukket i dag. Vi har drukket sånne elektrolytter, eller hva det heter. Ok. Nei, sånn fruktsalt. Frukt, ja, salt da, så får jeg oss. Det er 1,3 gram salt. Ah, det er sikkert smart da. Ja, for å binde væske, og så bevare, ikke skylle ut, som du sier, alle mineralene, men bevare... Dere er proffet, du. Ja, samarin heter det. Ja, ja. Ja. Jeg må google og se om det er innenfor i faste reglementet. Ja, det sjekker jo ikke vi da. Jo, det sjekker vi. Sjekker du det? Det er ikke noen kalorier. Ja. Nei, nei. Så, ja, så da er det jo greit. Da er det good to go. Ja, men dette her var jo veldig gledelig da. Det er jo, jeg er ikke så overrasket. De første 24 timene pleier å gå veldig... Og når, det var sånn med Jonas Berga nå. Det har hatt helt, helt plain vanlig normal dag da. Ja. Så jeg mistenker jo litt at når man er så innstillt på å ikke spise den dagen man ikke skal spise... Så tenker man ikke noe på det, men hvis man vet at det er mat tilgjengelig, at man, så blir man jævlig sulten. Ja. Men så er jeg sykt spent på, som jeg snakket om, bare sånn, en ting er morgendagen, den tror jeg kommer til å gå, altså jobbdagene på en måte, hverdagene går, men når det kommer til fredag ettermiddag, og lørdag, det er sånn, hva i all verden skal vi fylle tiden med? Ja, lørdagen, den blir røff, altså. Lørdagen blir røff. Ja. Og det er sånn, man orker jo ikke, det er sånn her, ok, skal vi, hvis man skal finne på noe, så er det sånn, dra ut og ake med barna, og dra de hit og dit, liksom, men da, ja. Da blir man, det er sikkert sånn, yes, slitsomt, alt blir bare sånn stress, ja, liksom. Men, da må man bare pull noen favors i alle retninger, altså, jeg tror det er sånn barnefri Netflix-dag der, er ikke helt feil, altså. Åh, ja, det har vært deilig, altså. Ikke sant. Skal prøve å få besteforeldre til å leke ute med barna, i hvert fall i noen timer. Ja. Men, Dr. Bergan, jeg snakket så vidt med han, og han har jo vært på TV-innspilling i dag. Ja, ja. Det tenkte jeg, eller han er jo en maskin, men de fleste av oss er jo vant til å liksom, hvis man er på, i et studio, så ligger det alltid jævlig mye godteri fremme bak, liksom. Og den er vanskelig å holde seg unna, og i morgen så skal det faktisk på... Jeg har sagt ja til å være med på i det der programmet på NRK. Hva feiler det deg? Det er fredag. Åja, skal du være med på det? På fredag, ja. På fredag? På fredag. Så det blir jo helt jævlig. Kunnskapsprogram, ja, der du skal prøve å... Ja, jeg tipper at hjernen min kommer til å svikte totalt. Jeg tenkte på det i natt at jeg sikkert kommer til å sitte og si sånn der, ja, han har sikkert kreft, jeg vet da, faen, kan vi gi oss? Skal du si det høyt da? At jeg faster? Ja. Ja, men det er ikke så mye rom for småprat i det programmet, så jeg vet ikke om det blir noe tid til å prate med. Men du sier det i produksjonen da? Ja, ja. Han, programlederen, vet det. Og, ja, så det blir kanskje prat om så det. Så han tar hensyn til deg? Ja. Den footageen må jeg bare ha få tak i da. Ja. Ja, det må jo kunne gå. Ja, for å få inn i YouTube-videoen. Ja, ja, ja. Ja. Se at jeg står og sånn halvdupper mellom slagene. Det skal kanskje være sånn helt sykt på. Liksom. Ja, ellers er jeg speed, da. Nei, jeg tipper du blir litt sånn du er. Jeg tipper du kommer sånn jaktinstinkt, sånn rastløs, kort lunte, ja. Kanskje. Jeg vet ikke. Ja, jeg kjenner deg ikke så godt at hva som blir din reaksjon. Det blir helt vild i blikket. Prøv meg på alle damene backstage. Ja, ja. Gå på alle fire, bare sikker de. Ja, det er helt sånn MeToo. Du blir sånn MeToo-beist når du blir sånn. Primal MeToo-beist. Faen, det er rart å tenke på. Det er ganske lenge til. Det er 2 dager til, liksom, du skal på. Det er så jævlig lenge til. Det er dritlenge til. Men hvor lenge hadde du fastet før, sa du? 65. 65, ja. Ja. Men, og det er, hvorfor ikke lenger? Hadde det vært planen, fordi du har brytt? Nei, jeg har gjort mange 50-65, og det er sånn da, jeg er ikke sånn som setter meg så mye mål, jeg bare gjør ting, og så bare sånn,
var det litt ulike årsaker. Det var jo sosialt, det var noen middager, det var noen barn og sånt. Så jeg bare, fuck it, jeg spiser. Jeg orker ikke liksom å lage noe føss her nå. Men da var jeg, det var litt morsomt, fordi det er opp til 48-50 timer, jeg synes er personlig det verste. Og fra 50 og 60, det sier også de andre som har gjort veldig lenge, at derfra ut så er det mye mer sånn automatikk, zombie-følelse på det. Så det er det tøffeste, er opp til 50 timer kanskje da. Ja, så det er midt under innspillingen. Faktisk. Ja, det kan bli røft det der altså. Ja. Jeg må kanskje der opp til innspillingen, så akkurat men, i den skal inn i studio, det er da du kommer opp til smutteperioden, så da bare kommer du til den seirende kongen. Da begynner jeg å bjeffe. Ja. Men jeg må ta høre mye om hva jeg skal spise på søndag da. Hva skal du spise? Du skal spise biff selvfølgelig. Nei, er du gæren? Kanskje den er sent, men jeg tror jeg skal lære litt av tidligere feil og begynne med frukt. Men det der skal jeg google litt mer, og så skal jeg diskutere. Jeg tror det er sånn, det er fin ting å bruke lørdagen på, å snakke om det der. Jeg er ikke på å spise vegetar ut januar, men det var ikke bjørn. men hva er tidligere feil da? Det er jo bryt fasten, altså du må tenke så progressivt så overhovedet mulig da, altså bryte fasten med ting som ikke fucker helt med magen. Og jeg får jo så appetitt, altså hvis jeg bare har fasta i 24 eller 48 timer, så kan jeg jo ete og ete og ete, altså det er sånn 6-7 brødskiver, biff, yoghurt med frukt, det er bare bøtte på til jeg blir kvalm, ja. Da blir du rett på dritteren, og så sitter du der og spruter ned dassen, ikke sant, i to runder, og det er ikke så gøy da. Ja, så det, jeg skal være mye roligere når jeg bryter fasten nå, bare spise frukt, og så vente lenge, og så spise kanskje noen brødskiver, jeg vet ikke, finner ut av det. Ja. Men er det sånn at man bæsjer vann liksom etter noen dager? Altså under fasten tenker du på? Under fasten? Nei, for meg stopper det bare, så jeg driter jo ikke. Du bare stopper bare? Det er ikke noe mer. Ja, for det snakker pappa om at man liksom, altså han drikker vann og Pepsi, virkelig spiser til han bæsjer vann. Åja. Oh, ja, det har jeg ikke gjort. Kanskje han bare over det? Jeg tror det... Nei, det er mest, jeg tror det, ja, det blir jo sånn, på søndagen så blir det action uansett. Ja, det blir det. Så, men faren din, han drikker jo natron og sånn da. Ja. For å liksom skylle ut, eller hva faen. Ja. Hvis du har noe sånn Himalaya-salter og sånt, så tror jeg det er lurt å døtte opp i noe vannglass og sånt. Ja, det er vel det samme som samarin, tror jeg. Sikkert, jeg vet ikke hva det er, men det høres ut som det er på rett spor. Er det noen som sliter skikkelig, eller? Nei, vi er ikke 24 timer inne i det enda, så det er jo... Han er Oscar og sånn, han klarte. Nei, han snakket med klokka 3, så han, han har ikke gjort det så mye før, men det blir spennende å se hva han i morgen, ja. Jeg vet ikke. Nei. Faktisk. Men så det er dag 2 som er, for jeg tenkte å være dag 1 og 2 er verste, men så dag 1 forventer man at det går bra, liksom. Det er dag 2. Det var funnig, for dere grua dere så jævlig i går, med godt humør, så er det bare gått så smur i dag. Og så kommer knekken i morgen. I morgen blir det knekket. Jeg er ikke sikker, det kan jo være det at dere er noen jævla harauser. Det er jo som han der Pimp Lotion sa, altså, vi er jo ikke pyser, er vi det? Altså, vi må jo greie å ha det litt ubehagelig. Ja, ikke sant, vi må jo det. Ja. Men vi har jo vært på liksom storbyferie før, og gått gatelangs og vært litt sent ute til lunsj, og det blir jo jævlig dårlig stemning veldig fort. Ja, og det er litt interessant, for det tror jeg er sånn der, hvis du spiser, det tror jeg er frokosten. Det er det gjør at du da forventer kroppen at du er i gang og fôrer den med energi gjennom dagen, og når du da skipper et måltid da, ikke finner den restauranten, så går det jo, alle går jo helt i svart. Ja. Så det er hotellfrokosten som er problemet. Ja, så man må faste i siden. Det er nøkkelig. På storbyferie og faste i Amsterdam neste år. Ja, men det er bra det går smooth her da. Det er jo... Ungen er lagt, og det er... Ja, vi bør ikke våkne i natt. Da får det greit å skje. Ja, men for å ha en god natt da, håper jeg at jeg får sove godt. Takk, i like måte. Like så. Så,
får du bare facetime meg i natt hvis det blir helt krise, liksom. Så jeg tar en liten terapitime. Desperate. Hjelp! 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 Vi ringes nok i den morgen og på banen. Ja, hvis vi ikke tar den og du aldri hører fra, så må du komme og ta med barna, eller redde de, adoptere de, et eller annet. Jeg ringer pårørende. Du fadder for begge to. Ok, men da har jeg holdt bilen varm her, og så kjører jeg utrykning. Kort varsel. Ok. Det bra, da, men da sier vi kveld i morgen, da. Det sikkert bra tidspunkt. Ja, okay. Det er fint. Nydelig. Så godt. Takk. Ja, for alle som har fasta litt, så vet vi at de første 24 timene, det går jo alltid som en lek. Rein og skjær plankekjøring, men så kan det gjerne bli litt tøffere for de som kanskje ikke har fasta så mye før også. Vår neste samtale her nå med Bjørn og Katinka ble spilt inn torsdag klokka 8:30. For å være helt ærlig, så tenkte jeg faktisk at de kom til å bryte fasten, kanskje på dette tidspunktet her, eller kanskje dagen etterpå. Men Bjørn og Katinka, de holdt ut. Dette her, denne samtalen her, spilt inn cirka en dag og 21 timer inn i fasten deres. Hallo. Hallo. Samme sted som i to andre dagene, godt inne i gropa i sofaen. Ja. Jeg tror han at jeg er falsk av det. Ja, du er jo med, du. Juhu! Ja, da. Ja, vi ligger her, vi. Ja, så går det her, da. Og venter på at tiden skal gå. Ja. Ja. Litt slappere i dag, ja. Ja, begynner å merke det. Ja. Ja, dagen har gått veldig fint, for du har liksom hatt full arbeidsdag, så da, det synes jeg har gått veldig greit. Og så nå er det mer sånn der, ja. Putten begynner liksom sakte, men sikkert syger ut her. Ja. Jeg ser dere mye serier og sånn, bare dreper litt tid, eller? Filmer dere, vi er på jobb og har to barn. Ja, på kvelden tenkte jeg da. Ja, det har jo blitt litt da, men det har blitt mer sånn der legge seg tidlig og legge og høre på podcast ja. Og høre på magen rumle. Ja. Men hvordan gikk natten i natt da? Veldig bra. Ja. Du, vet du hva? Jeg har sånn søvn-app. Ja. Og jeg hadde 94% bra, liksom. Yes. Ja, jeg trodde jeg bare skulle ligge i fosterstilling og okke meg, og så har jeg aldri hatt bedre søvn. Jeg pleier ikke å ha så bra. Yes, det er litt interessant da. Ja. Ja. Og du, Bjørn? Veldig bra natt, og null stress i arbeidsdagen i dag. Bare kos meg. Og så litt slapp nå i dag, liksom. Men herregud, det er jo ikke noe, det er jo ikke lidelse. Nei. Det er bare litt... Det er litt kjedelig, og det hadde vært... Dritkjedelig, ja. Det hadde vært deilig med en kebab, liksom. Ja, min, chips. Ja. Vi snakker mye om hva vi skal spise på søndag. Ja, fy faen, det er gøy da, å bare fantasere om mat. Bare, jeg hadde ristet brød til jentene i sted, og bare sånn, å fy, i helvete, det var digg. Det er digg. Og smør lukta digg, og syltetøy lukta digg, altså det er bare... Men du setter jo pris på maten på en helt sånn der... Når du, på en måte, den ideen av maten, når du er sånn der, faen, så jeg gleder meg til å... spise det og det, og tenke mye på det. Ja, for ellers er man sånn der, og man må, for å skikkelig kose seg, skal være liksom lammekaré og noe flott, ikke sant? Men nå er det sånn, åh, en brødskive. Ja. Og så vi setter pris på hverdagsmat, liksom. Det er jo helt sinnssykt kvalitet på den maten vi har stående, men det er sånn, nei, vi bare spiser hele tiden, så vi setter jo ikke pris på det. Ja, det er akkurat det. Det hadde jo vært en veldig bra bivirkning av det her, hvis man hadde klart å bli litt mer takknemlig. Mm. Man gjør sikkert det i to dager da, så... Ja, definitivt. Og siste dagen så er man sikkert sånn, jeg har jo begynt sånn allerede, at bare, det er bare tull med frokost, da blir jeg mer fortere sulten igjen, og, så nå skal jeg begynne å spise klokken 11 til klokken 8, bla bla bla. Ingen av de tingene kommer til å skje sikkert. Du står og preacher litt på jobben, og bare, det er ganske bra fasta, så da setter du pris på maten, og to og etter, og så bare gaps i seg burger. Men hvordan er formen din da? Nei. Helt fin. Det er, altså, jeg føler meg helt lik som i går, da. Ja. Så ikke noe forandring, og jeg la ungen i sted og lagde mat til det, og uten å, jeg har ikke klikket en eneste gang i dag, det er litt overraskende. Det er overraskende bra her også, til meg. Ja. Nå, hva med resten av gjengene? Jeg har bare snakket med Pimplotion til nå, og han begynner å merke litt, han har ikke drukket vann eller spist. Så han er jo invitert på langrennstur i morgen, så han har liksom noen caser om han skal drikke litt vann og gå langrenn, eller bare gå langrenn, eller ikke gå langrenn. Jeg skal gå langrenn i morgen. Skal du det? Ja. Sånn tur da? Ja, det blir nok en rolig tur.
Men jeg tenkte, fordi da, det veldig gøy å kunne skrive til Pimplotion at han ikke den eneste. Ja. Jeg har ikke trodd det er noe. Så han kan roe seg litt. Vi må sende en selfie fra løypa. Hvor skal vi møtes i sted? Ja, bare de raskeste klærne. Ja, han bor jo rett nede i gata for meg, så han jo sikkert å gå i Sørkedalen. Å, gjør det? Ja. Mm. Ja. Men jo, så tenkte vi at vi skulle dra og, hvis vi drar til bygde og å bade i sjøen. Ja. For det er sikkert jæklig deilig å kvikne til, liksom. Man må bare lage andre rutiner enn det man pleier å bruke på mat. Ja. Så hvis jeg får om morgenen, dusje hver morgen, bruker lang tid på å dusje, dusje iskaldt lenge, så man får liksom gang i kroppen. Og så varmt bad på kvelden for å liksom... dere har stått i middagen, liksom. Så neste parmiddag dere her, hva har du gjort siste uka? Nei, spiste ikke på 3-4 dager og gikk og isbada litt og bare chillet han helt, liksom. Lever et helt bilt liv. Hvor jeg snakker om å prøve å få liksom klassiske familielivet på Røa i Thomas-bolig til å bli litt mer annerledes. Tror vi annerledes enn... Men dere virker jo utrolig fine til å, altså dere ikke har fastet noe særlig før, og er sånne lange og sånt, og dere virker jo helt sharp på redback da. Ja, jeg reagerer helt på en måte på andre ting enn jeg trodde at det skulle være. Det er ikke sånn som når man, sånn som du snakket om i går, hvis man går i en storby og så er man på shopping og så man får blad blodsukker. Det er ikke de type, det er ikke noen humørsvingninger eller sånn. At jeg liksom blir irritert og sånn. Og ikke det at jeg krever mat, som jeg hadde trodd. Det der å lage mat til barna, liksom. Trodde jeg skulle være helt sånn, herregud, sikre på mat. Det er mer at jeg føler meg sånn. Så det har ikke vært det hele tatt. Mer sånn at jeg føler at dette er ikke bra for kroppen. Mm. Altså, hva er bra med det her? At det er sånn, for kroppen føler seg mer tung, da. Mm. Men det er vel... Det er bare farlig. Nei, det er vel før jeg piker i morgen. Det er veldig gøy hvis alle vi er veldig sånn rave-klare i morgen. Alle har liksom helt insane energi i morgen. Men jeg vet ikke med dere, men jeg synes tiden har gått fryktelig sakte. Da. Jeg sa til damer, så jeg bare sånn, faen, jeg er faktisk ikke halvveis enda. Det er litt rart å tenke på. Det er litt rart å tenke på. Men hvis du hadde vært over halvveis, hvis i morgen hadde vært siste dagen, da hadde jeg følt at det gått dritfort. Ja, ja. Faktisk. Du tenkte sånn. Ja. Nei, og da hadde det vært litt, og det er jo litt kjedelig hvis det går bare supersmooth. Ja. Man har ikke på å kjenne litt på seg. Det skal jo lide litt grann, liksom. Ikke sant? Så sånn sett er det bra at det er halvveis nå, tenker jeg. Men, nei, jeg synes dagen i dag, det å sitte i Zoom-møter, jeg zoomer mye ut. Men det gjør jeg jo alltid, så det er greit. Ja. Men du sa litt sånn fysisk, sa du ikke det, men litt sånn at du var litt sånn... Jo, jeg merket litt sånn pulsen min litt underveis. At man er litt sånn der... Sosial angst. Nei, men jeg vet ikke. Jeg innbiller meg at det er sånn det er å ha litt angst, eller være litt sånn nervete på en måte. Litt sånn hvis du er ordentlig klein. Ja, jeg skjønner hva du mener. Jeg hadde litt sånn mage... Sånn spent i magen uten at jeg trengte å være spent i magen. Akkurat som jeg skal holde foredrag eller noe, så er det sånn... Ja. Det er bare slapp av. Jeg skal jo ingenting. Ja, det var akkurat det jeg beskrev til deg. Altså, at, hvis man oppdager at man har mistet lommeboka si, eller noe sånt, så blir man sånn der, faen, liksom det der, den auen der. Ja. Sånn der stress. Det var akkurat det du også beskrev. Ja, litt sånn der ubehagelig i magen. Ilandstress. Ja, privilegiert stress. Ja, jeg hadde mareritt i natt om at jeg glemte meg. Oi. At jeg spiste noe, at jeg liksom tog at jeg spiste noe da. Så bare, men nå, når jeg skulle rydde ut av matpakket til barna, at jeg da tok liksom noen sånn brødskive. Ja. Men det har ikke skjedd. Akkurat nå rumler det noe jævlig magen. No, må ikke spise mat. Det rumler noe jævlig magen min akkurat nå faktisk. Det har ikke gjort det hele dag. Ja. Hva skjer nå? Det er ikke det rareste jeg har hørt, liksom. Nei, men sånn, kan dere si en sultfølelse fra 1 til 10, eller? Jeg er ikke noe sulten. Det er vanskelig å definere sult, for liksom, jeg hadde ikke hatt noe mot å spise noe. Men jeg kan godt si at jeg ikke er sulten, men jeg er jo litt sulten også. Ja, ikke sant? Ja, men til hverdag så er jeg mer sulten klokka 2. Ja, det er ikke før lunsj. Kroppen min
kroppen min är sulten men inte hodet. Ja. Akkurat. Så jag vill säga 4-5 kanske. Ja, 4-5 ja. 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 Bra sagt du. Bra <mål. laughs> Ja. Så är det samma en lik dag I morgon eller som jobb och hela grejen är vanlig copy paste nästan? Ja, nej, sticka I lunchen på en liten skitur. Det planen. Ska du ikke på TV I morgen da? Nej, det blev cancelat. Fordi Vasim sa jeg, det har fått corona. Ja, det, jeg sendte en melding I sted, jeg så det på Facebook. Ja, han har vært gjest hos deg, han. Ja, han skulle jo egentlig være med på det her, eller kanskje være litt sånn observatør, eller gjøre litt sånn som Jonas da, bare faste halvparten av tida. Så sendte han melding. Faste halvparten? Ja. Nei, han har ikke gjort det før, så han faste bare halvparten. Ja, men, men da har han brutt, eller? Jeg skrev han I dag, og da skrev han, dette jo overraskende lett. Ja, ja, ja. Han, jeg sa altså at vi lukter vel litt på 60 timer nå, så han sånn, han dytter bare påla litt lengre utover og utover, men han sa at han vil ikke være på 100 timer første gang han skulle faste. Nei, men han intelligent, ikke sant? Så han sier, så han gidder ikke, jeg dum, så jeg sier til alle at jeg skal gjøre det, ja. Fordi da må jeg gjøre det. Ja. Men så han smart, så at han på en måte ikke gidder å si offentlig at han gjør det, sånn at han overrasker positivt. Mm. Jeg kan bare overraske negativt hvis jeg bryter for tidlig, mens han kan bare overraske positivt ved å holde ut. Ja. Men hvordan kom vi inn på det? For det ble cancelet, det TV-greiene dine. Ja, Sim, ja. Jeg foreslo for han, det har vært helt sinnssykt eksperiment hvis han kunne fasta med korona. Det hadde jo vært... Ja. Ingen andre som har gjort det før. Først I verden. Ja, og, da, og det konklusjonen, det burde man ikke gjøre, for da dør han. Og det er den verste kombinasjonen, liksom. Du må ikke passe med deg for han. Du helt dum, eller? Men han har jo en del videoer på YouTube om fasting. Ja. Så han driver jo åpenbart med det. Ja, han var litt sånn nøktern, eller hva skal vi si, sånn agnostisk skeptisk til det I starten, og så ble han begynt å gjøre litt sånn som, ja, sånn intermittent fasting, sånn en tidsbegrenset greier da. Så han mer åpen og positiv til det. Og så han litt sånn som meg, at liksom, vitenskapen, den får man bare følge litt med på siden. Ja. Det I hvert min holdning til det. Ja. Så det. Nei, men... jeg turte jo ikke å si på jobben jeg var på jobben hele dag jeg turte ikke å si det for jeg føler meg så dum hva det du driver med liksom? Hvordan verden skal du ikke spise på 100 timer jeg vet at det den jeg får liksom. Ja. Så jeg bare lat som ingenting jeg får sånne lykke til meldinger sånn støtt og stadig nå på sms ja. Jeg skulle egentlig det var mitt, nei, gå og dra på butikken og lat som jeg skulle kjøpe lunsj men egentlig skulle jeg se etter en sånn Per og bær ulgenser, for jeg så jævlig trossen. Ja. Ja. Men jeg ser, jeg må, nå Jonas jævla klar her, så jeg tror vi skal hoppe videre på ringeliste. Ja. Ja, du får si det, vi synes det jæklig dårlig hvis han bryter I morgen, da ser vi ned på han. Han så breial på DM at han faen meg. Ja. Hvis han så innmatt kontrollert, altså, burde han vært for å gjøre det her. Han jo fjellklatrer med sixpack, selvfølgelig klarer han det. Ja, ja. Han bare hedger seg hele veien her, liksom forsikrer seg at... Prøv å si til han at han tar flere pull-ups eller hang-ups hvis han gjør det. Tar han så mange pull-ups? Nei, han driver med fjellklatring, så jeg tipper han veldig opptatt av det. Oh, ja. Men hva skal de andre spise? Vet du hva du skal spise på søndag? Nei, jeg tror jeg snakket om det I går, gjorde ikke det, at vi finner ut det på lørdag. Ja, ikke lørdag egentlig. Researcher på fredag og snakker om det på lørdag. Ja. Jeg skal handle som et helvete på lørdag. Bruk opp de pengene vi har spart, disse fire. Ja. Skal vi koste deg med appelsiner og epler og salat og bare godsaker. Ja, det akkurat de tingene jeg har sagt. Ja, det vet jeg også. Ja. Mens jeg har snakket om kjell. Snekker appelsin, liksom. Kjell og papir. Men jeg håper du får sove godt I natt også, da. Jeg litt spent selv jeg, på søvn I natt. Den kan bli av gåleveier. Ja, du setter rekord du nå. I natt. Ja, nei, det gjør du ikke. Var det 60 timer? I morgen på dagen. Ja. Ja, okay. 65. Okay. I morgen kveld setter du rekord, ja. Det litt rart at jeg ikke har gjort det lenger enn jeg tenker meg om sånne 65. Det ikke så veldig lenge. Nei, når man søker på det, så det jo det meste man får opp 7 dagers. Ja. Det mulig at, nå skal ikke jeg være alt for bra av deg, men mulig man bare på søndag bare, fuck it, vi kjører. Jeg tar et fredag til.
Ja, ikke sant? Nå blir man skuffet hvis du ikke gjør det på søndag. Ja, og det, det greier ikke det, å rote meg borti. Det veldig dumt. Jeg lover ingenting. Ja. Ja. Ok, men jeg håper du får en fin natt i hvert fall, og så en enda bedre morgen. Takk, lykke med det. Så snakkes vi på i morgen da. Yes, snakkes. I sofa-gruppa. Dette her den nye sofa. Ja. Nye format. Nattis! Vi snakkes. Ha det. Ja, så kom fredagen da, og nå vi faktisk 2 dager og 21 timer inn I fasten. Nå begynner det virkelig å røyne på her, eller gjør det egentlig det? Jeg synes de holder seg også I sin vanlig god form, godt humør ikke minst, og jeg hadde jo egentlig tenkt, eller trodd at de kom til å droppe ut dette fasteprosjektet for lenge siden, men de biter seg fast, står I det prosjektet her på imponerende vis. Dette her da vår heidundrandes fredagsprat, 2 dager og 21 timer inn I fasten. Hallo. Nei, men se på han da. Ja. Nyklippt. Ja. Fy fader, du ser jo fresher ut enn da du startet jo. Åh, jeg føler meg ikke fresher. Ikke? Nei. Hva var det vi sa I går at vi skulle I dag? Vi sa vi skulle ta skitur og isbade, og det var ikke mye på. Vi har ikke gjort noen ting. Nei. Men dere fortsatt ombord, eller? Vi fortsatt ombord, ja. Begge to? Begge to. Det imponerende, altså. Til deg! Hallo. Ja, nei, vi våkna I dag og var litt... vi følte oss dårlige I dag, begge to. Mm. Fra dere sto opp? Ja, våkna. Jeg hadde hodepinne, har det litt fortsatt. Kvalm og slapp, liksom. Jeg var kvalm I dag tidlig. Oi. Men så har det gått over. Men så kom jeg meg sånn 12-tiden jeg kom meg ut. Det hjalp veldig. Ja. Og fått litt frisk luft. Og så har jeg kviknet til... Jeg har ikke vært dårlig etter det. Nei. Når jeg tidlig var kvalm. Nå begynner jeg å bli litt mer sånn rastløs. Ja. Men søvn og sånt da, sov dere like godt I natt som forrige natt? Nei. Ikke like godt. Nei. Litt, men helt ok, helt fin natt liksom. Ja. Jeg synes det imponerende, dere ganske langt ute der nå. Jeg hadde ikke trodd kanskje at dere skal holde for begge to så lenge. Men det så annerledes enn jeg trodde det skulle være. Jeg trodde så innmari at jeg skulle jobbe med meg selv for å komme gjennom sulten og ikke være fysen og liksom ha lyst på ting. Det holder på å ryke på der, men det har det ikke vært I det hele tatt. Nei. Det ikke sånn at jeg hadde noe følelse av at nå dette orker jeg ikke holde på å ryke på. Det mer at kropp har vært liksom, sånn som jeg var kvalm I dag, at kroppen har følt seg litt dårlig, da, hvis jeg mener. Ja. Vi har jo, men vi har ikke gjort det før, så jeg blir sånn der, jeg føler at jeg må spare energi, så liksom rett, nesten lagt trening. Jeg gjorde yoga første dagen, men jeg har lagt trening bort, ikke sant? Så det sånn, det jo mye bedre å trene, ikke spise. Ja. Men det er jo bare det at det en Jeg trodde også det skulle være litt mer som å holde pusten på en måte, men det er jo ikke noe ekstremt I det hele tatt. Det er jo en ikke-begivenhet. Ja, det er liksom fylle tid, og jeg synes jo klokka går veldig sakte. Ja, ja også. Og så det jo etter det med det tidspunktet at det 2 netter igjen. Det får jeg fortsatt ikke helt inn I huet, for jeg innbilder meg at det ferdig I morgen. Ja. Vi også gruer oss til I morgen og sitte og liksom, da har vi fått barnepass på dagen. Ja, vi også. Faster dama du også? Nei, hun skal på langrennstur, så jeg har hele kåken på meg selv I morgen. Ja, deilig. Åh, så deilig. Men det altså det da vi hjemme uten barn, og det vi jo aldri. Nei. Så det føles liksom så waste og ikke. Liksom drikke rødvin og spise og kose seg, liksom. Vi skal bare ligge der oppe og tenke på at tiden skal gå, liksom. Og bare, i stedet for å bare, Og så har vi drømt mye om å ta en pause I den hvite måneden på søndag. Ja. Så det liksom, det chips og rødvin som jeg har liksom drømt mest om I dag. Er det det, ja? Ja. Men har dere funnet hva dere skal bryte fasten med, eller? Toast. Toast. Det lukter godt, ass. Fy faen. Ja,
Ja, ja, i dag lagde vi sånn der pasta ja. Med kjøttboller og gratinerte det i ovnen til barna. Det, det luktet så digg. Ja, det helt sinnssykt. At det bare, å fy faen, jeg gleder meg til toast. Ja. Ja. Det lage en sånn type mat dere kiver på. Ikke ja. Sånn digg mat, men litt sånn mer basic. Basic. Ja, helt ja. Brødskive liksom. Brødskive ja, som du, sa, ost, som du sa i går, brødskive, altså ristet brød med smør høres jo helt himmelsk ut på en måte. Mm-hmm. Men det er litt kontra på det nå da, for nå er snakket litt med Thomas om det, og han var ganske sikker på at det ikke så lurt å hive seg for mye sukker, for det noe som heter refeeding syndrome. Ja, ja, ja. Og det jo hvis du kropp, altså magesekken jo helt tom. Ja. Så det første jo så på at ikke finne ting som liksom hardt liksom å bryte ned, og så det andre veldig mye sukker, så kan du gi kroppen med litt sånn sukkersjokk da. Ja. Og da kan du bli kvalm og gå på ramma og mye sånt, så det det kan jo lønne seg. Jeg tror faktisk jeg skal droppe frukt og gå for hans anbefaling og lage med grønnsakssuppe eller kjøttsuppe. Ja. Som jeg koker hele lørdagen, så har jeg noe å gjøre da. Ja, ikke sant. Ja. Men ok, men hva med, jeg var kjent på det nørdet, og dette er det beste jeg vet med knekkebrød. Det er så alt av karbohydrater blir jo til sukker igjen, så, ja, ja. Så det er jo... Men rugsprød liksom, det er jo ikke en bolle akkurat. Med salat, skinke og ost. Rugsprød, det jævlig mye kostfiber det greiene, ikke det? Det mye fiber, ja. Ja, det jo all waste å putte det inn i kroppen, og det jo null. Kroppen kan jo ikke bruke fiber, det går jo bare rett ut i bæsjen, så du får ikke noe næring av det. Ja, men det digg. Ja, digg er det. Det er det jo absolutt, da. Men det kan jo være lurt å kanskje ta noe... Veldig mye pålegg. Ja, så prøv på det. Jeg rever det veldig nå, liksom det med å ta frukt i kanskje runde 2 eller 3, og så begynner jeg faktisk med suppe. Mm, det har jeg hørt, suppe. Ja. Så det tror jeg faktisk kommer til å bli min greie. Mm. Men det ikke det jeg er kjent på. Jeg er jo ikke kjent på suppe til frokost, det høres jo ræva feil. Du kan jo ta en liten sånn godbit, liksom en liten toast, litt sjokolade, litt chips og masse suppe. Dyppe noe i suppe for det, for noe. Ja, brød med smør, med litt sånn saltsmør i suppe. Ja, det høres så jævlig digg ut, faktisk. Vi skulle jo snakke om dette i morgen, men vi greier ikke det oss, gjør vi vel? Nei, jeg fantaserer så mye om mat, jeg da. Ja, det fascinerende. Ja. Hvordan man fyller tiden med det, planlegge, lage, spise. Ja. Jeg gleder meg altså til å handle i morgen. Ja, ja men ikke det, ja, for du tror du kommer til å bli fullt av, liksom, du vil få boost av det? Mm. Ja. Jeg vet ikke. Men hvordan er formen din i dag, forresten? Dag 3, liksom? Ja, den er jo like bra som i går, faktisk. Det er litt dårlig til å si, men den morgenen jeg hadde i dag er kanskje den beste morgenen jeg har hatt på, altså, lenge jeg kan huske. Oi! Så jeg lå bare slappe av og leste bok og fikk en kaffe på senga. Og helt rolig i kroppen, liksom. Helt totalt rolig i kroppen. Men du har jo ikke hatt en bra morgen fordi du har vært i bra form. Du har hatt en bra morgen fordi du slapp å ta barn og ble oppvart. Du fikk veldig bra service. Ja. Jeg var på hotell. Ja. Men farlig på nærmere at du faster når ikke damene gjør det. Herregud, hvis jeg hadde sittet der og spist, da tror jeg du vet ikke helt noe om det. Jeg tror ikke jeg hadde ryket på nå, men vi snakket om det. At jeg tror jeg hadde vært veldig dårlig til å gjøre det som et soloprosjekt. Oh, ja. Spesielt hvis du ikke var med. Mm. Fordi det er jo helt uaktuelt for meg å bryte nå som det er et prosjekt med fler, og jeg har lovet det, eller ikke lovet, men jeg har sagt at jeg skal gjøre det da, veldig offentlig. Så det er jo litt sånn som vi snakket om Bergland på en måte, at han kjører en sånn der, kanskje jeg blir med, liksom. Ja. Mens for meg så er hele motivasjonen å gjennomføre det siden jeg har sagt det, på en måte. Jeg er helt motsatt, ja, fordi at hvis vi hadde gjort det samtidig, hvem skulle tatt ungene da? For vi blir jo litt sånn, jeg kjenner jo at når jeg begynner å hisse meg opp, av det minste ting, så må hun bare ta over. Så hvis begge vi hadde fastet, så hadde det funket ekstremt dårlig i forhold til... Så jeg synes det er veldig praktisk da, at hun ikke faster parallelt, egentlig. Men altså, du har merket på det? Du har fått litt sånn humørsigninger, liksom? Nei, jeg vet det er det. Men jeg har vært veldig flink til å kontrollere det. Jeg føler jeg som bipolar, kanskje under hard fasting, liksom. Men at jeg kontrollerer det etter beste evne. Ja. Åja, for det har ikke jeg følt noe på. For det trodde jeg også at jeg skulle føle på. At jeg liksom ikke vært noe sånn reagert sånn. Jeg reagerer veldig annerledes enn jeg hadde trodd. Mm. Men det er jo drøyt da. Altså, jeg hadde jo ikke fastet lenger enn 5-6 timer. Dere er jo langt forbi det dere nå, som jo ikke har hatt noen langfaste før. Ja.
noe faste punkter. Ja. Jeg veldig imponert, altså det... Men det som jeg snakket med han Oscar også, at hadde røff dag i går, røff dag i dag, men han biter tennene sammen, og liksom det mye som bare, han vet han skal spise i morgen da. Så... I morgen? I morgen. Ja, for han begynte på kvelden, og så spiser han da 10:30 på kvelden i morgen, så skal han hive seg noe. Så han begynte litt før oss andre, så han, men han, altså, der sa jeg til han at jeg tror, for han som ikke har gjort det før, og dere også, så tror jeg det på et eller annet tidspunkt nå er sånn at kroppen blir litt, altså for min del så har kroppen vært gjennom det her før, så den vet litt hva som skjer, at den kanskje ikke stresser på samme måte. Jeg tror de første gangene man gjør det, så er det litt sånn kroppen blir litt urolig, ok, nå skal det komme noe mat her og så videre, så jeg tror det er litt sånn der kroppen husker da, hva jeg har gjort tidligere. Ja, det kan godt stemme, fordi det er også de har lest om som har blogget, eller sånn, som har blogget om det, de skriver om dag 3 som veldig bra, og da lurer jeg på om, vår, om vi reagerer litt senere fordi vi ikke har gjort det før. Ja, for jeg forventet da liksom den der energien alle snakker om, så vet jeg, spennende mål, ikke sant? Det er på en måte at jeg skal sprette opp og bare, la oss løpe! Ja. Men det skjedde dessverre ikke, nei, ikke så det, kanskje den kommer i morgen. Ja, jeg er veldig, jeg har litt troa på morgendagen. Mm. Ja, hvordan da? Jeg er ikke på å prøve en løpetur i morgen. Nei, at det, man har... Ja, for det er siste dagen, og da er det liksom samme faen på en måte. Hvis, det, hvis jeg blir veldig sliten av det, så får jeg ligge i fosterstilling til søndag, da. Ja, jeg gikk på å prøve å sjekke om jeg føler meg lett, eller om jeg føler meg tung. For jeg synes det er veldig deilig å være utendørs og gå og sånn, da. Så... Ja, det blir interessant å høre om. Ja. Men, ja, nei, jeg tenker at jeg skal inn i en eller annen sånn der ketose-hai. At det kommer en eller annen sånn energiboost, men bare litt senere enn alle andre. Ja, du er jo godt inne i ketose nå, da. Ja, jeg er sikkert det. Ja, men jeg bare har ikke fått noe boost av denne. Jeg venter i spenn. Men jeg synes det er rart at man ikke har liksom tømme. Jeg har bare tisset, liksom. Burde man ikke, på en måte, har man ikke mer i kroppen som burde komme ut? Nei, det var Jonas som var bekymret for at han lå jo... Han våkna en natt. Det første var at han drømte om meg, men ville ikke si hva det var. Og så blir han liggende våken og tenker på bæsjen, at den liksom, om den skrumpa inn i der, eller om det begynte å bli tørt. Og, så, men han er ferdig forresten, da. Han stoppet på 70. Når klokken var det? Klokka 5. Ja. Ja. Å, tenk å kose seg, dere! Ja, han er litt digg nå, ass. Ja. Men han har jo klart seg bra, men han skrev at han har stresset noe jævlig på jobb, så det er sikkert litt smell. Ja. Jeg er litt sjalu på han, du. Nå må du støtte Jonas litt der, hva? Nei, det er jo bra å jobbe, da. Ja. Ja, men han skulle jo egentlig ikke være med, og så gikk han til 48, 60-70 timer. Det er jo dritbra. Sånn, det er dritbra, sånn kunne ikke jeg holdt på, tror jeg. Nei. Da hadde jeg brutt til 4 timer. Ja. Det ligger bare å bestemme seg, for da er det sånn der. Det er ikke noe valg. Ja. Nei, jeg er imponert, altså det er jo hardere første gangen, og det er jo at det går så langt første gangen nå, det er jo, det er sånn anbefaler, sånn, jeg tar en 24 timer først, så 48, og så varmer du opp til de lange, liksom, for det, men det blir spennende i morgen da, jeg vurderer å se alle Ringenes Herre-filmen, eller gjøre et eller annet sånt absurd. Og vi har fått en ny serie, hva heter den? Your Honor på HBO, den er veldig bra. Historisk drama. Med Bryan Cranston, han Breaking Bad. Ja, stemmer det. Virker veldig bra. Så denne episode skal prøve å se flest mulig i morgen. Marathon i morgen. Det er en god plan, da. Ja, det ble bra. Men du synes det bare at du har kommet over den kneika før, så det er ikke så annerledes for deg denne gangen, for det er sånn 50-60 timer som er kneika, eller? Veldig like dager. Jeg synes faktisk de første 24 timene var mest ubehagelige den gangen her. Det har blitt bedre og bedre for hver dag. Så, har du fulgt med på vekta, eller? Nei, jeg har ikke vekt hjemme akkurat nå. Men det er jo bare vann, så renner det ut. Jeg gidder ikke å stresse med det. Nei, det har jo ingenting å si. Jeg bare synes det er litt interessant hvor mye vann som man bare blir borte, liksom. Ja, det var snakk om å kanskje gjøre noen blodprøver og sånt, men han som snakket om det, han kunne ikke bli med. Ja. Så det har vært litt... Men det blir jo flere runder, det er mange som er sånn der, meldt meg i inboxen, bare sånn, ja, jeg er med på runde 2, det ser fett ut, og jeg skulle gjerne vært med, og
Så... Ja, jeg har kompiser som med nå, men de ja. Ja, de, han synes det var seit i går kveld, så har jeg ikke snakket med han i dag. Nei, ok. Han ganske sånn vant med å faste på sånn 200-300 kalorier om dagen. 300 kalorier? Han spiser bare 200-300 kalorier? Ja, eller han pleier å gjøre det en uke om året, liksom. Oi, herregud. Ja, det sånn det er bedre enn det vi gjør nå. Det sånn semi-fasting, for det, ja, du kom, han kommer jo aldri helt inn i fasta modus hvis han har litt input, da. Ja. Nei, men sånn ketose sikkert, så spiser sikkert lavkarbo de tingene han spiser. Det er nok noe effekt, ja. Men det er jo sånn, jeg tror det er ingenting som slår, hvis man skal gjøre det helt pure, så er det vann, da. Ikke kaffe, ja. Ikke te, da tror jeg du er helt sikker på, da får du maksimalt ut av en sånn faste runde. Ja, jeg er jævlig glad vi har kaffe til. Det er ikke mye. Det har gått mye til. Mye til? Ja, ja, ja. Jeg føler at det smaker i munnen. Og så kjøpte jeg munnskyllvann i dag. For ja. Å, og pusser tenner ofte. Og for å få en smak i munnen. Jeg synes det er like rart hver kveld å pusse tennene. Ja, det er pusse tennene for, liksom. Ja. Hvem er det jeg prøver å imponere? Ja, ja. Altså, det er bare åndepussing. Kan ikke bare pusse tunga? Det er ikke hvis du pusser tennene, egentlig. Ja. Men jeg gikk med munnbind i dag og hadde veldig dårlig ånde. Ja, det. Du merket det. Ja. Ja. Ja, den var lei. Den var i hvert fall jævla fin på håret, da, det må jeg si, altså. Ja, jeg satt hos frisøren og pinte meg gjennom min egen ånde. Mot å munne på, ja. Ja, det er litt skuffende når man skal gjøre noe som er digg, og så må du sitte der og lukke på din egen ånde. Det blir så klamt. Ja. Men vi må få sånn der stoffmunnbind. den kan vi ta etterpå. Men du ser utrolig bra ut til å være 55 år da, Bjørn, det må jeg bare si. Ja, takk. Det står 55 på den der faste på den på Instagram, så står det sånn Thor Botas 55, Bjørn Askeland 55. Hvorfor det? For det har kommet så det er, nesten ingen som har reagert. Nei, jeg måtte bare si sånn, oi faen, da gikk det litt fort. Ja. Fordi bildene er du selv, eller du? Ja, jeg er men, ja, det er bare vel kopiert. Ja, men ja, for det var jævlig morsomt med den appen som... Ja, ja. En sånn app der man kan ta bilder av folk, liksom, og så står det etter en alder da, når du tar bilder. Ja, og den er ganske presis, faktisk. Ganske presis, og hver gang man tar bilder av Bjørn... Den heter alltid over 50 på meg. Over 50. Nei, seriøst? Ja, alltid. Men var det en sjekkere på rynker og grått hår og sånt, eller? Skjegg? Nei. Jeg vet ikke, det er Microsoft som har utviklet den, tror jeg. Så det er ikke, liksom, det er ikke helt ræva. Ja, og vi har tatt gruppebilder og en og en. Ja, og alle stemmer, men bortsett fra meg. Hva heter den appen for noe? Det skal jeg sjekke. Jeg tror den heter Guess My Age eller et eller annet sånt. Ja. Så jeg skal sjekke det. Så stemmer det. Ok, ja, men ja. Har vi noe mer usagt? Nei. Nå er det bare å roe. Nå skal jeg faktisk se på TV for første gang disse dagene her. Skal jeg ikke... Hva skal du se på da? Vi har vel Sopranos. Det er sånn evig motor. Ja. Så, men vi var liksom på film også, så vi får se. Ja. Det er ikke så mye bra å plukke på filmfronten da. Jo, men det var, vi så jo... Ja. Ja, ikke den festen. Nei, ikke glasset. Ja, et glass til. Nei, det var ikke det vi så. Ja, norsk film. Nei, dansk. Dansk, ja. Han, regissøren som lagde Festen. Bra. Back in the Day og Jakten. Oi. Jakten så Jakten var det vi så. Veldig, veldig bra. Med han der Mads Mikkelsen og ja. Hele sånn kegt lag. Fett. Veldig bra. Ja, vi får se hva det ender opp. Ja. Ja, nå går... Takk for morgenen, eller? Ja, vi må jo det. Skal vi bare si, jeg er ikke åtte, dere har fått lagt, alle har fått lagt ungene, så greit. Ja, det er fint. Ja. Da får jeg ønske dere lykke til, da. Ja, nytt en dritt kveld. Ja, men det er bra, det. Nå er det bare fem igjen, det er litt sånn Hunger Games, det her nå. Ja, det er sant. Ja, ja, jeg tenkte på det, hva om jeg bare fortsetter? Ja, Thor Gotaas gjør det. Han synes det ble for kjedelig, så han kjører kanskje 7 dager, hvis ikke han har for mye å drive med. Ja, fy faen. Så, ja. Nei, jeg bestemmer at jeg skal spise frokost på søndag, og jeg har planlagt det her, så jeg, ja. Jeg fucker ikke opp med det nå. Og det hadde vært så dritt hvis du sa sånn, og så jeg gjør også det. For da hadde jeg følt sånn, hvis alle begynner med det, da må vi da også, må vi, og det gidder ikke jeg. Det er sånn, min unnskyldning blir at jeg har ting å gjøre på mandag som krever litt...
litt attention. Så da, ja. Hvis jeg hadde hatt en play en uke etter, så jævlig faen. Ja, hjernekapasiteten ikke på topp. Nei, jeg må være sharp på mandag, så da... Så da det blir søndag. Ja, punkt. Ja. Ja, det godt å høre. Ja, bra det. Takk for praten, da. Og så takk for praten. Takk for praten. Yes. Hei da. Så da, den nest siste samtalen, den ble spilt inn kvelden etter på lørdag klokka 20:30. Nå er vi 3 dager og 21 timer inn i fasten. Det er bare noen timer igjen til de skal bryte fasten. Og spørsmålet som melder seg nå er jo ikke om de kommer til å greie det, for det gjør de selvfølgelig. De står jo her og er jo særdeles imponerende i seg selv, men hva skal de bryte fasten med, og når skal de bryte fasten, ikke minst? Dette er praten vi spilte inn på lørdag kveld, 3 dager og 21 timer inn i fasten. All right! Se på de her solskinsbollene her. Ja, tilbake til fasten. Like bli på dag 4 også. Ja, ja, ja. Faen, jeg er imponert. Denne dagen i dag har vært veldig bra, den. Yes, så bra. Veldig bra. Jeg har akkurat løpt 8 kilometer, 250 høydemeter. Nei, du kødder. 8 kilometer? Nei. Ja. Det var løpet bort til Bokstad, så opp til Holmengålen, og så trappene på Holmengålen. I dag? Ja. Nå? Nei, jeg var hjemme til 17:45. Nei, ja, 17:45. Ja. Så da var det spennende også å se liksom etterpå, om kroppen, for nå er det jo siste dagen, og da spiller det ingen rolle. De andre dagene har jeg tenkt sånn der, ja. Jeg må spare på energi, ikke sant? Man vet ikke hvordan man takler det. Men i dag er det siste dagen, så da tenkte jeg, da er det jo sånn, faen. Mens når jeg kommer hjem nå, så har ikke kroppen reagert noe heller, for jeg var spent på meg, liksom, for jeg har gått helt tom på trening før, men som jeg liksom skulle føle meg sånn, helt tom, for det er jo helt dritt, men, ja. Men jeg har ikke fått den følelsen, føler meg helt vanlig fortsatt, liksom. 8 kilometer på 8-90 timer fasting, det er ganske bra, altså. Det er jævlig bra. Ja. Det er imponerende. Ja, det er faen meg imponerende. Ja, jeg har faen ikke løpt. Jeg gikk ut i tur i sted, jeg synes det var, liksom var, det var godt nok, da. Ja, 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 ja. Men hvordan er du i dag? Er du sliten, eller er det liksom... Nei, ja, dette her er litt rart, altså, fordi jeg trodde jeg skulle bli mye mer trøtt og sliten og litt sånn, men det har vært, altså alle dagene har vært helt like, det er nesten litt kjedelig. Ja. Det er litt sånn, jeg snakker med de to andre som også har gjort det mye, de, som de har akkurat det samme, og det er liksom veldig linære dager da. Ja. Så det er sånn, det er veldig rart på en måte at det ikke har kommet en sånn vegg. Det har alltid møtt veggen, men det har jeg ikke gjort en gang her. Og det er så vanlig. Ja. Det synes jeg, men det var, i går var det vel på morgenen, så var vi kval, da var jeg kval. Ja, det var litt kjipt. Så da tok det et par tider å komme seg i gang, men ja. Så vi har kanskje, fordi vi ikke har gjort det før, på en måte... Vart litt seine på reaksjonen, kanskje? Jeg vet ikke, men jeg synes det er helt sprøtt at dere står distansen, da. Altså, for helt ærlig, jeg tenkte at dere kom sikkert til å hoppe liksom, på et tidspunkt fordi, av en eller annen grunn, fordi at det er ganske drøyt å gå rett på 100 timer faste første gang du gjør det. Ja, det er det. Det er det. Det har ikke vært noe pes, altså. Det er jo litt sånn der, hvis jeg bøyer meg ned, eller hvis jeg reiser meg fort, så kan jeg bli litt grann sånn. Yes. Men, du har besvimt noen ganger. By the way. Og så har det vært gøy å kødde på internett om at barna våre faster. Ja, det var faen meg funny, ass. Ja, var det mange som tar det seriøst? Det var noen som hadde sendt det til Mats Hansen. Åja. Og sagt liksom, hva synes du om den der influenseren pappa gjerne som la barna sine faste 100 timer? Barn på 1 og 2 år. Så han hadde håp om at Mats Hansen skulle kjøre en sånn der offentlig greie på det. Ja, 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 ja. Det var sikkert det han tenkte. Ja, ja, han slatter til Mats Hansen. Ja. Å, jeez. Det var veldig gøy. Det var gøy hvis han faktisk ble med at Mats Hansen ble med. Ja, han var på kødd. Ja, det var jævlig. Ja. Det hadde boostet eventet ganske greit, da. Ja, det hadde det. Ja, det er faen meg sant. Ja. Det burde jeg ikke gjøre. Ja. Litt sent, kanskje. Nå er det på tide å avslutte disse influencer-kontoene. Instagram må ta grep. Ja, ja, ja. Pappagjerne har 7000 følgere, eller hva det er for noe? Ja. Dårlig påvirkning. Ja, veldig, ja. Jeg lurer på hvem som følger deg som tenker sånn. Det er noe. Det er det mange som følger? Som følger seriøst? Ja. Det er pappagjerne-kontoen. Om det er mange følgere generelt? Ja.
Ja. Imponerende mange. Faktisk. 5,5 tusen. Ja. Men det ganske mange av dem som har skjønt følger fordi de glad i familieinfluensere. Og som ikke skjønner. Nei. Det det fått, han som driver utlending memes, så han jobbet med en som, bare, han spurte hvorfor følger du pappa gjerne? Og så han bare sånn, nei, jeg synes det kult å se familieoppdateringer. Tenk at du vil se liksom, oppdateringer fra folk som lever det samme livet som deg selv, det jo litt rart. Ja, ja. Men har du flere i starten, så var det flere som svarte veldig seriøst, som tok ja. Veldig, er det fortsatt da? Er det folk fortsatt ikke skjønte det? Liksom? En gang iblant, det var jo noen som skrev nå at det er spiseforstyrrelser in the making. Fordi vi faste barna, liksom. Men noen tar det seriøst. Men jeg tipper kanskje 5% ja. Som ikke skjønner. Ja. Har du begynt å klekke ut noe faste meny, eller? Breakfast meny? Jeg har vært på bytta i dag, jeg tok den i går, at det heter breakfast. Ja. Ja. Jeg har aldri tenkt det. Nei, ikke heller. Ja, du har handlet som et lite helvete i dag. Ja, jeg har skuttrykk på den platten heller, ja. Det er knekkebrød og ost og skinke, som jeg har gledet oss til. det er veldig basic ting. Ja. Som vi gleder oss veldig til. Sjokomelk, pasta, toast. Det er liksom sånn som hvis man bor ute, holdt jeg på, så jeg har bodd i telt noen dager, eller er på langtur, liksom. Ja. Det er samme følelse. Ja. Da er det liksom de enkleste ting. Det er sånn, vi skal ha taco, vilt, og så er det bare en lefse med litt kjøttdeig, liksom. Ja. Men så det hadde jo aldri vært digg. Eller en svett matpakke, det hadde jo aldri vært digg. Du hadde ikke satt i takke med det. Nei. Til middag hjemme, liksom. Men når du er ute på tur, så er bare sånn, og den følelsen har jeg om hva man får spise i morgen. Ja. Den kan jeg relatere til. Når jeg kom hjem fra syden en gang, så drakk jeg en liter H-melk, og bare fy faen, det er beste H-melken jeg har drukket noen gang. Ja, melk ut av det er så skitt. Ja. Men det er altså liksom, ja, bortsett fra at det bare er kjedelig og linjært, så er det kanskje et eller annet med hvor voldsomt, jeg i hvert fall tror vi kommer til å sette pris på mat, da. Ja. Det er en sånn, kanskje en sånn økt takknemlighet for mat. Ja. Det er veldig positivt. Det tror jeg. Og jeg har merket at jeg sovet veldig godt disse nettene. Ja. Så det jeg skal prøve å spise ordentlig middag, og så stor middag, og så ikke etterpå. Sånn at jeg småspiser eller spiser liksom resten, jeg legger meg som oftest, droppet kvelds liksom. Så, for jeg tror magen har mye med at magen jobber, ikke sant? At tarmene jobber, sånn at man heller liksom, for nå har jeg sovet godt. Men det er rart hvor vanlig, det er veldig overraskende hvor vanlig jeg føler meg på en måte, altså kroppen. Så jeg er keen på neste gang å prøve å liksom leve helt vanlig, trene hver dag som det var vanlig. Fra starten da, og se liksom, for når kroppen ikke får jeg får energi, jeg skulle tro sånn som i dag, så begynte jeg å røpe bare flatt liksom, og så bare nei, men dette går jo fint, da prøver jeg å løpe oppover, og da var det ikke bena jo, det var vel kanskje, jeg kanskje merket det litt mer, at det ble litt surere fortere i bena Men ja, det var kanskje mer bena enn pulsen som tok meg da, men jeg synes det er, jeg forventet å bli sånn skikkelig tappet etterpå. Ja. Så det synes jeg Kimpos gjør fra starten neste gang, for å se det, jeg synes det er interessant når man jobber anaerobt. Du har jo ikke glykogenlagret, holdt jeg på å si, altså det er tomme. Ja, det er veldig fascinerende og interessant at du greide å få så bra økt så langt ut i fasten også. Ja, nå har fastet han særlig før, det synes jeg var vanskelig. Jeg ville ikke funnet på å løpe en halv mil nå. Nei. Knapt på en vanlig dag også. Ja, men det høres ut som dere har en deilig meny foran dere her. Da. Det er jo, ja, fy faen, jeg gleder meg. Det er jo, dere kunne jo sånn teknisk sett stått opp klokka 3 i natt og spist, men jeg regner med at dere venter til morgenen. Ja. Ja! Mulig sniker meg opp, altså. Gjør du det? Ja, mulig. Nei, jeg kommer sikkert ikke til å gjøre det. Men jeg kan liksom ikke...
jeg veldig spent på hvordan kroppen kommer til å reagere også når vi spiser. Ja. Fordi jeg føler, som sagt, så føler, eller som vi sagt om at kroppen føles helt vanlig. Sånn at det så rart å tenke seg at, oi, jeg må begynne forsiktig, og dette kan bli mye for magen. Mm. Så ja, jeg kan ikke se for meg at det skal skje, på en måte, så... Det kommer sikkert til å skje. Du kommer til å overspise. Du kommer til å få refeeding-syndrom. Ja. Men hvordan går det med Tim Flåsen? Han var ganske nedsyltet i går. Han var ferdig med langrennsturen på 2 mil. Da var han var egentlig totalt ferdig, sant? Og det kom vel ikke helt fram av den statusrapporten min i går, da. Men han var liksom sånn helt... Det var så vidt han kom seg opp de siste kneikene på det skiføret og sånt. Altså, han var ekstremt utmattet i går. Ja. Men bedre i dag, da. Men, okay. Ja. Hva er egentlig poenget med å tørrfoste? Er det noe poeng? Ja, det er jo hardere... Det er jo, det mentale, det er jo liksom som samme fast, ja. Som fastingens egentlig for vår del og inngangen i. Det er jo det mentale, det er mye tøffere. Ja. Du har liksom på en måte ikke noen kaffe, det er ikke kaffe heller liksom, altså vi kan ta en kaffe og te og så kan vi liksom drepe sulten litt på det og sånn, men ingen sånne hjelpemidler, og så er det, sies det da, det er jo ikke så mye kunnskap og forskning på det her, og det er noen veldig få bøker, og det er enda færre bøker om tørrfasting, og det er sånn, hvis du tørrfaster så er det kanskje, kommer du dobbelt så fort inn i de effektene da, så de mener liksom skjer når du faster, sånn ketose, autofagi og alt det der da. Hvorfor det? Nei, det er jo bare det at ketose hvis du ikke drikker vann. Jeg vet ikke. Jeg har ikke satt meg nok inn til å svare på det, men det er jo fader, han er en ekstrem type, ass. Men tørrfastere mener jo at, for de har jo åpenbart gjort mer på vannfaste før de prøvde tørrfaste selv, men de sier jo selv at vann er egentlig med på å gjøre det litt verre å faste. Og jeg kan skjønne det litt, for liksom, jeg husker den første dagen, jeg synes jo av de dagene her, den første dagen var verst, for jeg kjørte for mye vann ned da, og så justerte jeg litt dagen etterpå, og det ble mye, mye bedre. Hva er mye vann? At du går liksom og super hele tiden, liksom, på en måte har et glass og en kaffe og en te, altså du går kanskje et glass i timen eller noe da. Ja. Ja, ja, ok. Altså på en måte det er at du pisser en del også da. Ja, det har nok jeg gjort. Jeg har kuttet mye på det egentlig. Ja. Hell, ja. Men han har tørrfastet hele tiden. Mm. Ja. Han skal opp i natt, eller? Ja, han er vel på klokka 2 eller 3 kan han spise, så han gjør nok det nå. Jeg tror han kommer til å ta noe væske og noe veldig lett. Og ja, men du er jævlig forsiktig altså, når du ikke har drukket en gang. Ja. Da er det jo... Ja, det er helt sint. Ja. Men han var hypp på å kjøre videre, men ikke den gangen her, for han er hypp på å gjøre en 2 måneder. Nei, to ukers, mener jeg. Åh, gud av meg. Ja. Men 2 måneder, det er jo ikke det han dør, han jo. Ja. Jeg har ikke rukket å lese om det på nett, men det var en kompis som skrev at det er en rekord. Altså ikke tørrfaste, men faste, liksom. Ja. Som er på over et år. Ja, eller er vel akkurat på et år, cirka. Det er vel en skotte eller en eller annen brite. Som var 190 kilo og greide å leve på det et helt år. Man lever ennå. Vann og vitaminer? Ja, må jeg ha fått noen salter under meg. Det var sikkert noen tilførsel av nødvendige ting med Lego, da, men visst nok så er det rekorden da. Fy faen, det er sinnet. Men hva er norsk rekord da? Det aner jeg ikke. Det er ikke på minnet da. Ja, ja det er jeg har god til å veite det eller har det, sikkert. Ja, kan være. Han er veldig beskyttende om på en måte alt av private, personlige detaljer. Oh, ja. Så han sier jo ikke noe til noen om seg selv. Altså, han åpner litt på de samtalene her, da, men ikke så veldig mye. Ja. Men han kjører jo til tirsdag nå. Kjører til tirsdag? Ja. Så for han så var det på en måte, da fikk han noe ut av det. Ja. Så han kjører på litt videre. Jeg skjønner han jo, for han faster ikke så ofte, og når han først gjør det, så er han hypp på å dra på litt, for det, nå har han muligheten, liksom, for nå er han jo langt inne. Ja, ikke sant? Ja, det er de 2 og 3 dagene som er kjipe. Jeg føler at liksom, nå er vi jo i gang. Ja. Det største på en måte, problemet, det som er jo, nå når det har gått et par dager, at det blir kjedelig. Mm. Det er sånn, hva skal man
gjøre det sånn at vi går og legger oss tidlig, liksom. Ja, ja, ja. Fordi man har ikke på å kose seg. Ja. Jeg bare, ja, så det liksom starten med, da, å kunne kose seg. Ja, og vi, altså, vi skulle jo diskutert det her mer, men vi skulle jo også starte mye tidligere. Sånn at vi kunne hatt en kosekveld i kveld. Ja, for jeg vil jo ha en lørdag kosekveld. I stedet for å døtte seg biff ekstra tirsdag kveld, liksom. Ja, ja, ja. Jeg vil jo ikke ha søndag kosekveld. Jeg vil ha det nå. Ja, for jeg gikk mye frem og tilbake 100 timer. Ganske vrien faste tidspunkt. For det er vanskelig å få det gå opp i opp uansett. Men jeg fant ut at først skulle jeg egentlig til å begynne på en søndag. Men så tenkte jeg sånn, nei, da er det sikkert ingen som gir å bli med på grunn av arbeidsuka. Så tenkte jeg at det er... Tre dager er mye lettere på en måte. Tre arbeidsdager og to dager i faste, så er det sånn da... Det er baktanken, men neste gang så må vi frede helgen, altså. For helgen er viktig. Ja, ikke sant? Det er litt belønning. Ja, starte tirsdag, ta en tidlig middag på tirsdag, så kan man kose seg fra fredag kveld. Ja. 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 Ja, for jeg synes det var egentlig veldig fint at det ikke var bare... Men det, nå er det jo første gangen, så... Da var det litt mer skremmende enn hvis man gjør det igjen, så vet man jo mer at ok, kroppen reagerer ikke svært, dette går bra. Mm. Men for ellers så tror jeg vel, som du sier, at jeg ville tenkt, nei, jeg kan ikke en hel arbeidsuke, liksom. Nei. At det kunne blitt liksom, det kan ikke gå utover, jeg kan ikke sette jobben til siden for at jeg ikke skal spise mat. Nei, det er det. Ja, det høres jo helt sinnssykt. Ja. Men det har jo hjulpet med litt lockdown og sånt også, da. Og litt faktisk. Ja, ja, ja. Altså, hvis det hadde vært sånn, og det er januar, er jo også... I tillegg den stilleste måneden kanskje av alle. Ja, ja, ja. Hadde det vært full putt med liksom jobbfester og bursdager. Og det er litt... Nei, det er sånn at jeg faster. Ja, ja, jeg den er lei å ta i rundt 20. juni. Er den liksom veldig kjent? Ja, ja, i bryllup. Ja, ja. Å, fy faen, da hadde jeg blitt provosert. Ja. Hvis noen kom fastende i bryllup. Tørr fastende. Fuck deg. Ja, hva? Og går og sier til alle, går og skryter av det. Nei, tørr fastende. Jeg går ut og sier det til alle. Ja. Bare fin på meg. Og det er så godt ut, men jeg kan ikke være faste der. Ja. Ja. Men herregud, bare kos deg med den. Ja. Og drikker, håper du blir full. Jeg driver ikke med det, liksom. Jeg kan passe på deg. Så ikke driter ut som vanlig. Ja, jeg gleder meg til karbohydratene skjer nå. Sånn at, men nå, jeg har funnet min fastmeny nå, blir yoghurt allikevel, da. Ja. Jeg går tilbake litt mindre yoghurt enn jeg pleier, og litt mindre frukt. Og så har jeg satt en sånn høyryggsgryte på kok her nå. Oh. Jeg skal stå i tre timer. Suppen ble til høyryggsgryte. Ja, altså, kjøttsuppe er jo... Ja, men kjøttgryte, ja, det er jo høyrygg. Det er jo sånn tre timers... Det er gryte, det er ikke en klar suppe, liksom. Det er en gryte. Ja, det er en gryte-slash-suppe. Men da, det blir lett fordøyelig for magen, da. Det er jo hjelkokt, så det er jo... Ja. Det går rett inn. Og rett ut. Og rett ut. Sannsynligvis. Jeg bare lukker øra og dytter i meg en toast og ser hvordan det går. Ja. For det er det jeg er keen på. Vi ble invitert på middag i går. Nei, i morgen, mener jeg. Ja. Men vi takket nei, fordi vi er så redde for at vi bare skal, at alt par skal gå rett ut igjen, liksom. Kule middagsgjester kommer der, så bare sitter vi på dass hele tiden etterpå. Har du ikke, er det bare én Côte de Bœuf per person? Vi er sursmærlige. Ja. Begge går borte. Ja, det dass-greiene, det er jo litt gambling å si ja til ting på den søndagen. Ja, ja, ja. For vi aner ikke hvordan det er. Nei, jeg aner ikke selv hvordan det blir i morgen. Så det... Men det har vært fryktelig lite bæsjing. Ja, ja, men har det vært noe bæsjing? Nei, det har ikke vært. Første dagen, liksom. Spare dopapir også, det er det villeste. Veldig. Spare penger på mat, dopapir. Ja, jeg tisser så mye da. Du, ja, jeg skylder deg penger. Du, jeg hørte om, jeg hadde en lengre samtale med han Pimplotion i går. Det er jo en egen vill faste som... Hvor de tar vare på urinen sin og drikker bare urinen sin. Det er helt vildt. Ja, ja, ja. Hva er det for noe? Hva er det for noe? Er det noen sånn yoga, ekstrem yoga-greier? Ja, men det er noen sånn hard-yoga, nei, hard-fasting, hvor du ikke skal være i kontakt med vann eller noen ting, så må du drikke urinen din og ta det smøret inn i håret ditt. Det er helt vildt. Ja, det har jeg hørt om. Det er så mye ekstreme greier der ute, da. Ja, ja, ja. Og hvor er dette? Ja. Men kanskje vi synes det er ekstremt, men kanskje andre synes vannfast er like ekstremt som vi synes urinfasting er ekstremt. Nå. Kanskje det er det vi skal gjøre neste år. Ja, man flytter alltid grensene sine. Ja, ja. Sitter jeg med urin i året. Neste år sitter vi der bare, åh, jeg synes det er så deilig hodebunn nå. Ja, vi er med vi. Lukten er ikke så gæren som jeg trodde.
Ja, vi är noll kritiker så vi bara blir med på allt. Ja, det är bra att träna. Sitter vi här i soffan. Men när ska vi pratas imorgon då? Ska vi Det må kanske vara på bilden med frukost eller då. Ja. Eller med dass senare. Jag vet inte, jag har inte tänkt något på det egentligen, men vi kan ju bara ta lite ut över dagen egentligen. Ja. Ja. Ska du nog se flex där bara sändeling och så är det hemma? Ja, kanske ut och ake eller något Ja. Ta en utesamtal eventuellt. Ja, kanske gøy att se något annat där gröna soppan där. Ska du dokumentera måltider eller? Kan det. Kan det. Alltså inte för min del men bara kom du och tänkte göra det ganska. Som... Nej, hade inte tänkt på det. Nej, men det var du som är blogger, det stämmer. Jag blogger. Jag blogger Björn. Ja, kanske. Ja. Nej, det är inte det är inte möst det för middagen alltså. Nej. Så blir det köttsuppe till frukost. Åh, det blir deiligt ass. God feit. Så du lägger det tidigt. Høyrygg. Ska du lägga det tidigt eller? Jag har inte bestämt mig ännu. Har du gått sett nya serier och sånt i dag då? Jag har sett igenom jag har producerat barnfilmer eller sån alltså jag grejer inte att kasta veck tid på dagtid och se på tv-serier och film. Jag får det inte till så jag har sitter och gått igenom alla bilderna och videorna av ungarna från 2013 till nu. Och så har jag kategoriserat och sånt så jag ska lägga sån video kavalkade från vart. Så kosligt. Ja. Det är ju produktivt och bra det. Ja ja, så jag fick liksom något ut av det. Ja. Jag fick skåret i en sockerlist som jag utsatt att göra i en månad. Väldigt bra. Vi var mer och mer produktiva de här dagarna. Ja ja ja. Skrudda upp på hyllor och ja. Ja men det är otroligt. Nu är vi snart i mål. Det är detta som sagt. Jag hade inte trott alla skulle bli med hela vägen. Hur många är som är med? 6. Ja. Ja. Och 7 med dig då faktiskt. Det är kul. Ja. Och 7 med dig. Och någon lyssnar det. Ja, jag så ju något att det är liksom inte jag kunde säkert gjort mycket mer på sån där att samla det stället. Hvor folk liksom hade bidratt med alltså in med en hashtag eller på en jag vet inte. Det är säkert någon flinkare folk med på sociala medier som hade nailat det bättre. Ja. Det kan man ju göra för folk att sända in mer liksom och uppfordra mer till det. Ja. Da kan det bli en greie med å gjøre det igjen og sånn, og gjøre nye typer faster og utvikle det, liksom. Ja, det er veldig gøy. Det hadde vært kult. For det morsomt å teste, når vi gjort det, jeg synes det morsomt å teste på en annen måte på en måte neste gang. Ja, ja. For jeg kunne godt utfordret meg mer mentalt. Ja. Og det er det jeg synes er litt spennende ja. Med det, da. Jeg vurderer jo tørre faste som min neste greie, da. Prøve det 24 timer, og så 48 timer. Ja, 24 timer kan jeg vært med på. Ja. Men ellers så, ja, så høres jævla dumt ut for kroppen. Ja, det er mer risky, men det er sånn, når det er så korte perioder, så, ja. Så skal det gå bra da. Men det er jo vannfast, det er jo, skal jo være helt, helt trygt. Ja, han begynte også, det er faen meg interessant fyr, altså. Ja, jo, vi har ganske lange prater også, det blir jo en jævlig lang podcast bare med han og meg da. Ja. Jag tror jag lager istället. Jag hade ju tänkt att laga en dokumentär som var mixad samman allt. Du måste jag vill gärna höra vad deras vill gjort då. Nu har jag så jävla mycket råstoff på 5 personer då. Ja. Jag hade tänkt att laga en sån en dokumentär där så klippa den till och liksom kanske en halvtimme eller timme lång, jag vet inte. Men nu verkar det mer inlysande för mig att laga en episode med er, en episode med Pimp Ocean, en med varje person då från dag till dag. Mm. Lättare för mig att klippa då och jobba. Ja, eller så tar du en video per dag. Ja, så en dag episoder. Ja. Mm. Jag vet inte vad som blir bäst. Jag vet inte, det enda är ju Nej, jag vet inte helt. Det är ju ett land med långformat som passar fint att ha en gäst hela vägen. Konceptuellt så snackar jag bara med en person liksom i ja, det blir ju mest strömlinjeformat så kanske har att det är en episod med ja, samma varje gång. Mm. Ja, för det är mycket mer klippjobb. Då kan du på något sätt klippa det morsomt eller whatever, hvis du hoppar mellan de olika svaren. Det kan vara morsomme kontraster och sånt. Det är mycket mer klippjobb. Ja. Det känner jag på mig, det gillar jag. Nej. Du får fasta en dag till så är det fint. Ja, fy fader, ja. Det värsta att jag kunde ju all den dödtiden
Så er det sånn, jeg kunne sitte og klippet og gjort alt ferdig nå, sånn som vi bryter fasten, så bare dundrer alt innholdet ut med thumbnails og chapter og så hele dritten, ja. Men jeg har jo ikke gitt å gjøre en dritt av det. Jeg har ikke orket, liksom. Men, ja. Ja, kanskje det en og en person, siden det liksom mer tro mot konseptet ditt. Ja, det blir det. Det jeg hører på, det var bra bekreftelse der. Ja, vi må ut og sjekke gryta mi igjen nå, så vi får henge. Er det så bra? Men takk for praten. Takk for i morgen. Ja. Så ha en nydelig natt og en enda bedre morgen. Takk, jeg liker på det. Jeg liker på det. Ha det. Så var det gjort. Bjørn og Katinka fastet seg gjennom 100 timer gjennom hele dette fasteprosjektet. En utrolig imponerende bragd, med takk på at de aldri hadde fastet før. Utrolig sporty. Og utrolig morsom uke å prate med de hver eneste kveld på. Dette her er den siste samtalen og en oppsummering av hele prosjektet. Den ble spilt inn søndag kveld klokka 20.00, og da var det selvfølgelig så kommet noen godsaker i glasset, som du hører. Det var sjokkende. Hallo. Hallo. God aften. Kom til å se ut av sofaen. Hallo. Wow. Jeg kom til å se ut av sofaen. Ja, det var uvant. Ja, vi sitter her. Oi, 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 oi. Ja, og ikke minst. Ja. Nei. Nei. Ikke minst. Yes. Jeg synes jeg så en øl bak der også. Ja. Se her, ja. Det blir best når man blander, gjør ikke? Jo, jo, jo. Ja, ja. Vi er ikke på å teste hva magen tåler nå. Det går jo rett i patta, det greiene der. Nå skal vi teste magen. Ja, ikke sant? Det der går vel rett i hodet. Det er vel som en glass champagne, det der ganger fem. Oi. Ja, ja, ja. Så dette er en billig måte å få liksom, champagnefølelsen faste noen dager og så drikke billig rødvin. Det er det alle gjør på Vixen Awards. Ja. De faster jo hele året, og så går de på Vixen Awards og drikker tre champagneglass og bare stuper i gulvet. Ja. Ville ikke. Har du vært på det greiene, eller? Ja, du var det ene året. Han bare sikler etter det. Alle får tro at pappa-hjerne, derfor han liksom sitter masse på bloggerne, liksom ser at pappa-hjerne skal bli invitert. Det får vi bare i hodet hans. Nei, jeg har vært konferansier sammen med Morten Ramm, riktig nok, da. Men ja, et år. Du, man kan jo nesten si at du var der i fjor, da. Jeg var der nesten i fjor, da. Du var i hvert fall på skjermen, men... Ja. Og da du kjørte den der... Det gikk et overgrep mot Iselin Guttormsens familie. Ja, stemmer det. Stemmer det, du snakket om det i podcasten. Ja. Å, oh, ja, ja, ja. Men fy fader, deilig å... Ja, altså, det er jo som om ingenting har skjedd. Ingenting har skjedd. Er dere fine i formiddag, eller? Ja, helt fine. Og maten var så skuffende, det liksom, det er sånn... Vi gledte oss så jævlig, det var som barn på julaften, liksom. Ja, ja. Og så, jeg sovet dårlig natt også, fordi at jeg gledet meg så meg. Ja. Men så skal vi ta en liten bit av dette, for meg knekkebrød der i toasten. Ja. Og så var jeg bare sånn, ja, dette er jo helt vanlig. Da spiste vi pannekaker med barna da. Da spiste vi pannekaker, og vi spiste masse sushi. Vi stilte 60 biter sushi. Oi, alt er godt. Ja, alt er godt. Og så, 8 biter igjen, og så... Men, og jeg er vanlig bæsj. Alt er vanlig. Det er vanlig bæsj også. Vi er så forskjellige. Fordi, altså, fortell! Jeg har jo hatt en skikkelig tung dag. Oi! Nei! Jeg har hatt min første tunge dag å gå ut av fasten. Jeg sov ikke i natt. Jeg sov 3-4 timer. Oi! Sleit skikkelig. Jeg fikk kramper. Hvorfor? Jeg har hjertebank, krampe i foten. Jeg har fått... problemer med å løfte den ene tåa sånn og sånn, men jeg tror det er noen ryggreier i tillegg da. Så jeg har hatt en sånn skikkelig hard dag i dag, og sovet på dagen og blitt sånn uggen av maten. Den smakte helt nydelig da. Jeg har jo hatt motsatt av dere. All mat jeg har smakt i dag er vært sånn en fjerdedels orgasme liksom. Oi! Ja. Men jeg blir jo sånn rett på ramma og spruta ned. Gjør! Ja. Det er min greie da. Det er din greie. Tydeligvis. Jeg har fortsatt ikke vært på do, jeg. Nå har du ikke det. Nei. Nei, men det må du passe litt på da, for det, sånn, det sa jo han Thomas at det er veldig vanlig å få forstoppelse. Hvem Thomas? Å få forstoppelse, ja. Pimp Lorsen sa det. Da er jeg sikkert på god vei til en forstoppelse. Jeg heter fem toast og pannekaker og 80 biter sushi.
Helvete. Han Oscar spiste italiensk pizza, så jeg sa jo bare sånn, du har sikkert fått en sånn italiensk pizzabunn I bånden av magen din mot endetarmen, så det kommer ingenting igjen med. Ja. Å, fy fader. Det var deg som var lyre. Ja, men pass på at det kommer noen greier ut der, da. Det liksom litt meningen, tror jeg. Det kommer I hvert fall jævlig kjapt hos meg. Har du drukket kaffe? Litt meningen. Hæ? Har du drukket kaffe? Nei, det, nei. Kaffe og vann. Nei, takk. Ja, det så jævla lei, da. Ja, det ferdig med, da. For det kan være kaffen, da, faktisk, som setter fart på hele greia, da. Ja. Ja, ikke sant? Nei, men jeg har vært på do et par ganger, men bare helt vanlig. Yes. Ja, ikke mye, ikke for mye, ikke for lite. Ikke for stram, ikke for løs. Tok du bilder av det, eller var det? Perfekt. Jeg kan sende det. Ja, nydelig. Så vi tok ikke sende bilder sånn for å dokumentere maten ut. Vi tok bilder av matchen, så hvis det kunne være interessant. Ja. Jeg føler vi der nå. Nå har vi snakket sammen I 6 kvelder på rad her. Det blir veldig fort intime med hverandre. Ja, vi gjør det. Jeg føler det helt naturlig. Hvor mange kilometer løping ble I dag av? Ikke noen kilometer løping, bare Nei. Kilometer drikking og spissing. og bæsjing. Og dritting. Topp tre. ja. Nei, jeg gleder meg hjelp til å komme I gang med trening sånn I morgen. Ja. Ja. Kjøre på litt. Og ut og løpe da, eller hva skal du liksom? Ja, bare alt. Styrketrening. Jeg trener hjemme da, eller? Mage, faen alt. hjemme? Ja, jeg kombinerer mage. Litt. Mage. Ja, jeg gjør det meste på teppe og på løping, og så har jeg noen sånne pull-ups, sånne Ole, sånne tufteparker ut omkring på Fornebu. Ja, det har bare vært for kaldt for de jævla tufteparkene, synes jeg. Ja. Så det 6 minus, så eller jeg får ikke meg selv til å gjøre det, men jeg må det. Ja, jeg kan trene igjen det. Kom igjen. Jo, ja. Men jeg trodde jeg skulle være, jeg trodde jeg skulle bli størlig, eller være spent på meg, jeg kommer til å være størlig I dag. Ja. På grunn av, selv om det ikke var mye trening, liksom, så... Det lenge siden jeg løpt trapper, og så var det jo en gang opp på de trappene på Holmenkollen. Og da tenkte jeg, som sagt, så var det bena som tok meg ikke pulsen. Mm. Så jeg tenkte kanskje at jeg kommer til å være sur, at det kommer til å bli størlig I dag, men det har ikke vært det. Dere ybe-mennesker, vet du. Det synes jeg overraskende. Ja, hun der det. Ja, nei, men jeg føler at liksom, det noen som har vært inne hos oss på natten og tatt noe sånn der fast føde intravenøst eller noe, fordi det som om alt Jeg tror du har vært oppe på netten og spist det sånn I søvnene. Ja. Oi, jeg går I søvnene! Mayonese, Ludvig Børgård. Ja. Men det var dag det var sånn på en måte en veldig bra kurve der, det var sånn litt av bånd, og så var det opp igjen. Mm. Ja, det jo sånn oppsummert. Men du var flat og så en liten dipp nå helt på slutten? Ja, altså etter første matbit så har jeg bare sånn vært litt nede I kjellet. Jo, men det var dårlig natt også. Du sa det var dårlig. Ja, men da det var mer sånn kverning og tenking. Sånn at og så lå jeg helt til klokka 2, og da kunne jeg gå og spise hvis jeg hadde lyst. Ja. Altså, bare skal jeg gidde det? Nei, det gidder jeg faen ikke. Jeg venter til morgen tidlig. Og så lå jeg bare og pinte meg selv da. Ja. Så det var en vond natt. Men da blir det ekstra god natt I natt. Ja, det må det bli, da. Ja, det nå det bare Thor Gotaas-samtale igjen, så trenger ikke å snakke så mye fasting på en stund. Vi har snakket mye om det her nå. Ja. Og først var det morsomt, men nå det litt dramatisk for deg som hadde hjertebank. Og... Ja, nå... Vi helt det ser ut som du har sosial angst nå, ikke sant? Ja, jeg går ikke ut og snakker med mennesker. Så jævlig nervøs, det ser ikke sånn det har du da. Det snillig dårlig. Jeg og Pimp Lotion, vi har gått helt I kjelleren av opplegget her. Så det... Ja, hvordan I helvete går det med han? Han kommer seg han, altså. Det går greit, ja. Men det var... jeg tror ikke det går bra nå. Ok, hvor dårlig har det gått? Nei, han var bare så langt nede etter den skituren at han holdt på å kollapse, liksom. Men kom seg I går og I bedre I dag. Så han hadde fyrt I peisen han også. Ja. Men han hopper ikke I den, holdt jeg på å si. Nei. Nei, det godt å høre. Men når var det han på skitur? Var det I går? Nei, foregårs. I foregårs. Ja, men det gikk 2 mil, da. Ja. Ja, det helt sinnssykt å høre ut. Jeg tror ikke det noe stress nå. Ja. Ikke noe kunst for det, nei. Du og Pimp Lotion kommer til å ha en konkurranse fremover. Nei, jeg skal ikke ha noe tørrfaste, men jeg kan godt ta den på 2 mil. Ja, sånn duell. Faste duell. Du må henge deg på tørrfasting og 13 dagers og full pakke du nå, vet du. Jeg kan henge meg på tørrfasting 24 timer, men ikke lenger enn det. Men jeg kan godt ta den på noe sånn faste ved at nå med 2 mil om dagen
prøve det liksom. Ja, ja. Det var spennende. Ja. Nei, vi må koke opp noen nye prosjekter. Det blir vel en stund til neste nå, men jeg skal si fra. Men jeg synes det er smart å ikke, ikke vente for lenge heller, med tanke på sommer og sånt. Med tanke på kropp, eller? Nei, med tanke på at det er mye som skjer. Sånn, ja. På sommeren, som vi snakket om, det er lett å gjøre det i januar, men det er også ganske lett å gjøre det i mars. Det er ikke så lett å gjøre det i mai. Eller juni, nei. Det er litt mer kjipt. Jeg er fast riktig på 7. mai, liksom. Med øl og fester da. Ja, jeg skal ha det. Som du har hatt det fete 7. mai de siste fire. Ja, det kommer ikke til å bli noe. Har du skryt på? Men Wolfgang var jo inne og lagde podd på 7. mai, ja. Det stemmer det. Det er jo, ja. Så. Med hvem da? Jeg kom en sånn ernæringsprofessor, som bare satt, han satt og ventet på meg utenfor til Nord Arena jeg kom. Så da kjenner han jo helt. Hva heter Fedon? Nei, Bjørn... Nei, Birger Svihus. Ja. En jævlig bra episode for øvrig, som har vært å sjekke ut. Mm. Litt egen promotering der. Ja. Ja. Men hadde du en episode med Fedon? Ja. Mm. Ja, men han... Nei, ja, det skal du klippe bort, men han har ganske irriterende stemme her, han ikke? Jeg klipper ikke bort noe her. Jeg tror ikke Fedon sitter og ser på her. Nei, du har irriterende stemme. Jeg trodde det var sånn yoga nidra stemme. Vi har hatt veldig god stemning frem til vi begynte å spise, og så altså, begynte å krangle. Da kommer vi aldri utslegge til. Kom det nå, i dag? Ja, da begynner vi å bjeffe til hverandre. Da er jo alt som skal være, da. Det er så jævla støgg, da. Ja. Støgg og feil. Etter vi begynte å spise. Ja, det er gøy å høre at alt er så tilbake til normalen, da. Ja, ja. Som det skal være. Og det endelig går an å prate med dere. Ja, hvordan skal vi reflektere tilbake på det her da? Var det vel verdt, eller? Ja, absolutt. Jævlig kjedelig. Det er jo kjedelig, men jeg synes det er en oppdagelse å vite hvor lite sult, min dagligdagse sult har å si. Ja. Mm. Det, jeg må jo bare, eller jeg tror jeg har lært litt å ignorere det nå, for det har jeg aldri gjort før. Jeg har alltid vært livredd for å gå sulten. Mm. Ja. Men du har vært flink på den der... På intermittent, ja, men jeg har aldri slitt sånn med frokost, men jeg har alltid slitt med lunsj og liksom sånn klokka 2-3 sulten. Ja. Mm. Men, ja. Ja, jeg så føler også at, jeg skjønner, for jeg har aldri prøvd noe fasting, og er veldig opptatt å føre var med å spise, liksom. Mm. Bare sånn, å nei, jeg må ikke bli sulten for det her, liksom. Mm. Så nå skjønner jeg at sult er mer definitivt psykisk enn fysisk. Ja. Fordi det var de to første timene, men på onsdag morgen, jeg bare, å nei, jeg blir sulten. Jeg var veldig spent på det, hvordan fysisk jeg kommer til å takle sult. Mm. Men det er åpenbart bare psykisk, for det har gått ja, helt fint. Altså, jeg var kvalm. Jeg har vært litt kvalm og følt meg tung, men jeg har ikke følt på sult, og jeg har ikke følt på humørsvingninger, ja. Som jeg ellers, som jeg mer føler på i hverdagen når jeg spiser vanlig. Ja. Så når jeg skal hente i barnehagen, eller hvis vi skal på IKEA, så tenker jeg at jeg må spise, jeg må forberede på at liksom, nå skal jeg, liksom, jeg orker ikke å bli sliten. Ja. Mens når jeg ikke har spist noe, så har jeg ikke følt på det. Mm. Så det er jo åpenbart mye psykisk. Jeg tror det er det og frokosten, ja, som er skyldig ofte på den der hungry, angry, hungry greia. Ja, veldig, veldig, veldig enig. Nei, så jeg tipper at jeg kommer til å kjøre en del sånn 24 timers fremover. Ja. En del bare middag her og der. Og så tenker jeg at liksom neste runde er lett på en uke. Men 24 timers, så mener du med vann, ikke sant? Med vann og sukker? Ja, eller jeg bare... Eller... Jeg kan godt prøve uten vann, liksom, men jeg har ikke tenkt på det. Egentlig. Ja, men når du sier noe, så mener du med vann. Og så kan du godt prøve noe, men det er det du tenker. Ja, okay. Jeg er litt typ på å prøve tørre faste selv, sånn 24 timer, så 48. Bare se hva det går i. Merke på det. Mm. Det var litt fett. Kjenne på båsa. Og så den der urin-greia. Ja, smører deg i egen urin. Ja, drikker egen urin nå. Men også er det et eller annet med å sette litt pris på mat, da. Jeg er jo veldig glad i den ølen jeg skal drikke nå. Jeg er mer glad i den enn andre øl jeg har drukket. Ja. Jeg tenker egentlig omvendt at jeg tenker sånn
at det overflødig, at jeg ikke setter så pris på mat. Fuck sånn, mat. Ja, ja. Det var dritt. Smakte like dritt som forrige gang. Faen. Ja, men det sånn der, oi, wow, du imponerer ikke meg lenger. Jeg greier meg fint uten deg, ja. Ja, ja, ja. Du eier ikke meg. Ikke sant? Ja, det er også liksom deilig da, at det er som å ja, slutte med snus eller sigg eller hva man er avhengig av. At ja. Man ikke blir så eid av det å måtte spise hele tiden. Ja, ja. Mm. Kanskje det kan være en idé å prøve å slutte å snuse og faste samtidig? Jeg vet ikke om det fungerer. Eller lager man bare helvete i kjemien da? Du snuser, eller? Aldri ruset, måske på å si, annet på alkohol. Ja. Nei, jeg har sluttet å snuse ja. For noen år siden. Ja. Ja, men jeg får litt sånn, nei, følelsen av at mat er det verste drøkset, hvis vi er inne på drøks nå. Ja, ja. At liksom, fordi hvor avhengig, fordi det er det jeg mener, at jeg føler meg så avhengig, eller skjønner nå hvor avhengig jeg er av mat. Ja. Selv om jeg egentlig ikke er det, ikke sant? Kroppen greier seg ganske fint, i hvert fall uten å spise hele tiden, og så føler jeg at jeg må spise hele tiden. Mm. Det er jo tre ting. Jeg tenker nesten på at det bare drøks uten mat. Du vet jo de tre tingene mennesker er avhengig av. Ja. Karbohydrater, heroin og månedslønn. Ja. Det, å, musikk i mine ører. Karbohydrater er jo det ene, ikke sant? Det er bare sånn boks. Altså, jeg tenkte på sånn, ja. Sånn der skolebrød, og bare, å fy faen, jeg har spist på skolebrød den ene dagen der. Ja. Ja. Men jeg har jo ikke spist noe av det i dag, da. Det går jo til helvete hvis du døtter i deg for mye. Sånn. Ja. Ja, for meg i hvert fall gjør det det. Et interessant eksperiment hadde jo vært å sette en gravid, jeg skjønner at dette er dårlig eksperiment, men gravid på faste. For ja. Apropos skolebrød, for det er sånn gravide, jeg har vært gravid to ganger, og da, så man tenker på skolebrød hele jævla tiden, det er jo ja. bolle, ikke sant? Ja, ja. Men kanskje det bare faktisk er psykisk, ikke sant? Så det er liksom, nei, dette, faste. Og så det å gravid på faste hadde vært interessant. Det er sånn vestkantgreie, for der er det om å være ganske tynn gravid, er det ikke det? Sånn farlig tynn gravid. Ja, du skal ja, jo egentlig være ja. God og feit da, når du er gravid. Ja, men det er jo alt hva man får til. Og det, ja, og trene. Ja. Men ja, skolebrødfaste kan også være noe, derfor så vidt. Ja, men det, bare skolebrød. Det prosjektet der høres som du skal få lov til å starte nå til uka. Nei, jeg synes det er nesten det er morsomt. Nei, det er pappa gjerne, kan du starte det? Ja, ja. Solskinsbollefasting. Ja. Ja, nei, men at du har gått gjennom faste. Ja, det gikk helt fint, så du foreslår nå at gravide burde faste. Mange sinte hormonelle damer på deg. Ja, ja. For å få kontroll på hormonene og humøret. Sånn. Ja, for det er det du står på. Ja, ja. Fordi din erfaring med faste er at det er psykisk, ikke fysisk, så det burde gravide også prøve. For du har et inntrykk av at gravide spiser alt for mye. Indeed. Ja, nå bare tar vi prosjektpinna dere nå. Ja. Faster hver uke bare forskjellige typer faste ja. Det høres men, meg ut som vi skal ringes i morgen også, bare for å prate litt ja. Vi skal ringes hver dag på kvelden hvis jeg ikke ringer ja. Det blir veldig rart hvis jeg ikke ringer ja. Det blir stille, det blir kleint ja, det blir stille her hjemme vi sitter her i sofaen ensomme se på mobilen. Ja, men det har vært gøy det her da. Det har jo vært gøy å prate med dere, men det er jo kjedelig å faste. Det er jo det som er rart med den challengen her, for det er jo ikke noe, du gjør jo ingenting. Det er jo, du skal bare ikke gjøre noe. Men så ser vi frem til å prate med deg da. Nei, i like måte. Dette er jo en fest hver gang. Dette her blir jo en ganske lang podcast også, for vi skal sette alle pratene ved siden av den. Jeg tror det blir to timer nå. Nei, når du klipper da. En liten shout-out til de som faktisk hører på det, akkurat det vi sier nå. Det må vi si til alle som sitter og hører på det her nå, i fremtiden da, i podcast form. Ja. Det må vi gi en liten shout-out til. Ja. Skjønte du det? Hva sa du? vi må sende en shout-out til alle som hører oss snakke nå, i fremtiden, i podcasten. Det er jeg helt enig i. For da har de hørt noen timer. Men forrige gang jeg satt hos deg, så sa jeg de som... eller så lovte jeg gratis snorky til de som hørte så så langt, og det har jeg tapt ganske mange snorky på. Det er mange som ikke har fått. Hæ? Det var noen som ikke fikk også. Nei. Jo, det var noen som meldte, men sa at de ikke hadde fått det. Som ikke hadde fått den ennå? De ville ikke mase og sånn. Jeg husker ikke hvem det var. Hæ? Men da ble det ikke levert, da. Jeg vet det faen, jeg.
Det var mye leveringsproblemer i desember, så sikkert noen med posten. Tok, men jeg har... fikk du, hørte du fra Tor Christian Carlsen, eller? Jeg tror jeg sendte han. Ja, ja, det, jeg bare lurer, jeg hørte, jeg snakket med han for lenge siden, og han var litt nysgjerrig på det. Ja, jeg har sendt mange etter podcasten som har spurt. Ja, det fett da. Men, og jeg har ikke sagt nei til noen, og jeg har sendt alle, så da er det leveringsproblemer. Så hvis vedkommende hører på, så får vi sende mer. Jeg ble for to. Vi må jo ta Snorky-podd også, da. Det var det vi skulle gjøre sist, men da ble vi så fulle at vi glemte det, så... Ja. Vi får gjøre noen forskjell. Ja, det kan vi gjøre. Ja. Men det kan dere gjøre etter neste fasta. Det har vært gøy. At dere har fastet... Det har vært gøy, sier jeg, men... Ja. At dere har fastet tørrfastet. Ok, neste 24 timer tørrfastet. Da kan vi ikke tørrfaste. Høre på deg. Ja, men da kan dere... Da kan dere tørrfaste. Veldig hyggelig med å tilbake. Ja, i like måte. Takk for denne gang. Vi holder kontakten, og så preikser vi på. Jeg ringer deg, Mål! Takk for det. Gjør det. Ha det. Ha det.